Vi gjør det sånn i dag at vi avslutter med historisme, som er stilenes historie, og hvor litteratur eller pensum er den knaggeboken som jeg selv har skrevet, og for arkitektene supplert med 17. Etter forelesningen, altså etter lunsj, så starter vi på teoriforelesningene, hvor altså det obligatoriske pensum er Archetypes in Architecture, og Archetypes of Urbanism for alle studenter. Jeg vil altså da anbefale dere å følge forelesningene, fordi de gir en synopsis, en oppsummering av poengene. Men selvfølgelig, litteratur er litt tyngre vitenskapelig. Men i alle fall, det som, hvis vi skal prøve igjen å sette noen stikkord på hva vi har sett, så har det jo fra middelalderen vært en, kan man si, kamp mellom to store krefter i den europeiske historien, som alltid er til stede i hvert samfunn, selvfølgelig. Det ene er de politiske kreftene, det andre er de religiøse kreftene. Middelalderen hadde jo kristendommen som sitt hovedanliggende innenfor det ene, med pavedømme i Vesten, og med Konstantinopel, første del av middelalderen, svært viktig altså, i øst, ved Bosporosstredet. Den politiske årsaken til dette kjenner dere, ved at keiser Konstantin flyttet Roma, imperiets hovedstad, fra Italia til Tyrkia. Men den politiske størrelse jo etablertes i folkevandringstiden med feudalismen, med borgerne, med adelen, og dette toppet seg ved gjeninnføring av det vestlandske keiserdømmet med Karl den Store. Ikke oppløsningen igjen, men man hadde altså stadig begynt å samle makter, som jo da politisk sett, når det gjaldt adel og kongedømmer, toppes i europeisk historie med barokken, med eneveldet. Etter stadige, kan man si, balansekamper mellom et samlet, enhetlig system, eneveldets prinsipp, og det dekomponerte adelsprinsippet. Stadig kamp i hele Europa har vært en slagmark når det gjelder intern politisk hegemoni over Europa. Men man kan si at det topper seg med Ludvig XIV, og Ludvig XIV besørger da en svanesang, en endelig avslutning på feudalismen, faktisk ved at han, for å si det slik, latterliggjør den, ufarliggjør den. Den ender jo i rokokotidens 100. salonger. Det er altså den ene makten. Den andre makten er altså det kirkelige, som bygget seg opp, og særlig på 12-13-tallet, kan sies å dominere hele Europa, hvor altså paven var overordnet keiseren, selv om keiseren da hele tiden prøvde å kjempe om den politiske makten. Så ser man hele tiden at det er en historie om to store styringsrettigheter i Europa. Igjen, det politiske, fra feudalismen til utviklingen, og det åndelige, eller det kristne, fra Roma, sentral-Europa, først og fremst Roma, for som dere har forstått, så forsvinner jo da Konstantinopel som maktfaktor. Det forsvant ganske fort i begynnelsen av middelalderen, men det forsvant i alle fall på 1453, da muslimene overtok. Det betyr også at det eksisterte en åndskamp som nå var mellom de kristne og muslimene, og den fortsetter jo fortsatt. Men i alle fall det kristne momentet med paven, som altså i høymiddelalderen dominerte hele Europa. Europa var som et EU, for å si det sånn. Et samlet kontinent under paven, og alle var kristne. Som vi vet, kristendommen kom sent nordover, og til oss faktisk på 900-1000-tallet, med Helge Olavs skikkelsen, som da kristne hele landet med høyst forskjellige midler, for å si det sånn. Det var ikke bare pene overtalelser. Det var også
også maktmidler, voldsmidler. Men uansett, disse to kreftene i barokken, kan man si, sto i balanse. Etter at kirken hadde tapt terreng for de politiske kreftene fra høymiddelalderen og nedover, man må ikke se bort fra ytre faktorer som svartedauden og så videre. Men i alle fall, disse to sto i balanse, det er det vi egentlig har fortalt om. Men det vi også har fortalt om, det er at vi allerede fra kan du si 11-1200-tallet bruker opp en tredje faktor, som vi kan kalle for borgerskapet. Maktfaktor. Du har altså adel, kongedømme, altså de politiske kreftene, og du har den katolske kirke med paven, og så, som vi kan kalle for jord og sverd på den ene siden, og tull på den andre siden, får nå en kile inn imellom seg, som er, begynner i Italia med de republikkene som kjemper mot hverandre selvfølgelig, men byrepublikkene basert rundt handel og borgerskap. Det beste konkrete eksempelet på det er jo Firenze, med Medici-ene, som bygger seg opp fra å være kleshandlere til å bli storhertuger i løpet av 200 år. Så det er en ny faktor som da overtar adelens plass. Ludvig 14 hadde jo sørget for å latterliggjøre dem allerede på 1700-tallet. Men på 1800-tallet, som det vi skal snakke om nå, så er borgerskapets grunntid med deres ideer, med en flat struktur, med hvordan makten da fordeles horisontalt, og ikke vertikalt, som man i tiden har vært vant til. Men mange som skal involveres i maktapparatet, og som da fører til liberalismen, fører til nasjonalismen, de enkelte nasjonenes selvstendighet, fører da til ikke demokrati, det var en overgangsform, men i alle fall til parlamentarismen. Alt dette som viser at det er en spredning av makten som er på basis av borgerskapets stigende innflytelse. Så altså hvis vi sier med disse to bildene som her kommer, så er det ene er at det religiøse Europa, som har dominert, satt agendaen på utviklingen i Europa gjennom 1900 år, cirka, inntil 1800-tallet altså, så blir det erstattet av en nye idé som kan illustreres med denne tegningen, som heter arbeiderens drøm. Altså bondens eller arbeiderens, alminnelige folkets drøm. Det er altså å sitte under treet, sånn som tidligere, som Munch jo har fortalt med i Auraen med historien, hvor det sitter den gamle visdommen under treet som Munch. Og hva er det han ser oppover mot arbeideren? Jo, det er en plass blant gudene. Det er ikke de kristne gudene, men det er de klassiske idealene som da i halehenger på den franske revolusjonen og opp mot 1700-tallet slutt blir det viktige borgerskapets edle, maskuline, klare idealer. Så man har altså åpnet seg mot himmelen nå i 16, 17, 18, 1900 år, og nå åpner man seg mot ideer som er den romerske republikks ideer. Hvis vi ser på Europakartet, hvordan dette forflytter seg, så er 1800-tallet, overgangen 1700-1800-tallet, og så opp i begynnelsen på 1900-tallet, dominert av nå tre ting. Du husker altså i middelalderen, så var det Roma, Konstantinopel og Paris. Paris med et intellektuelt hode. Det fordelte seg altså slik. Så ser vi i barokken hvor først og fremst Paris er viktig politisk sett, og Roma er viktig religiøst sett. Det som skjer nå, det er at det forflytter seg til London, en faktor. Paris fortsatt, men med et helt annet innhold, og USA. Altså det transatlantiske som kommer inn og lager premissene for 1800-tallet. Og vi vet jo årsaken til det med engelskmennene i USA, eller hele regjeringen fra Columbus, europeiske katolikker, vi kjenner jo. Og hvordan man i 1776, da man skrev den amerikanske konstitusjonen,
snakket om frihet og likhet, vi snakket om at alle har menneskelige rettigheter, altså et helt annet synspunkt enn det Europa tidligere. Og hvordan man da distanserer seg, selv om det var et historisk liten overgangsperiode hvor amerikanerne ville ha Washington til konge. Jeg vet ikke om dere kjenner den historien, altså vi gjerne ville ha George Washington valgt som konge. Men det var da en misleading til, så det de fant ut, nei, vi skal ha republikk med valg og så videre, helt en del av den romerske republikken. Jeg ser det igjen hvordan det europeiske, unnskyld, hvordan den romerske arv fortsatt legger premissen for premissen for den verden. Og denne friheten var jo som en eksplosjon i USA, som det da nå forstår, har dominert det moderne Europa etter krigsmellom. Da ble det kime man kan se bort ifra, altså det transatlantiske. Så det er jeg bare satt opp New York, uten etter Washington eller hva som helst, men altså et nytt tyngde. Hva da med Paris og London? Jo, der fant det sted to meget viktige revolusjoner som la premissen. Det ene er den tekniske revolusjonen, det jeg kaller den. Det er engelskmennenes industrielle revolusjon på ca. 1770-tallet. Innføring av dampmaskinen er jo liksom noen sånne helt klare overgangspunkter, men som førte til industrialisering. Bare stikkord må man merke seg, fordi at det er det som ligger premissene for hele det moderne prosjekt. Og det betyr at nå var det ikke arv og familie, tilknytning til jord, trosforhold som betød noe for den enkeltes muligheter å bygge seg opp her i livet. Nei, det var hodet, begavelse, fantasi, og som dere vet, det er uavhengig av fødsel. Man kan også si uavhengig av tro. Man altså ser noen konsekvensen av renessansens innvirkning, enkeltmenneskets betydning. Og da dannes det en egen, kan man si, idealskikkelse i Europa, som jeg straks skal komme tilbake til. Men altså, det er at nå frigjøres dansbåndet, borgerskapet, industrialiseringen og handel, som er en konsekvens av dette, de brutte grensene, fordi at jernbanelinjene fører jo uavhengig om det står grenser opp, det er ikke dette isolerte, kan du si, kartet, men det er et internasjonalt kart som tegnes, fordi handelen er internasjonalt per definisjon, basert på den industrielle definisjonen. Så når altså da sier London så, og England, som jo ga grunnlaget for det engelske imperium, som dere vet, med viktorianismen hele 1800-tallet, da var England det som betød, og det som var virkemiddel var nettopp deres industrielle revolusjon. Og deres, selvfølgelig, makt på havet, som de hadde hatt helt fra Elisabeth først. Men det er mange modeller, men la oss bare holde noen viktige frem, som har betydning for vårt fall. Så altså, det er den industrielle revolusjonen som er med. Den andre revolusjonen er den sosiale revolusjonen. Den fant sted i Paris i 1789 med kravene om, og merk dere ordene, frihet, likhet og brorskap. Brorskap betyr solidaritet, kollektiv innstilling til livet. Frihet er individets frihet. Og likhet betyr altså at alle kan starte fra scratch. Ekstremt viktig. Kongedømmet bort, kirken bort, en slags essens som foregikk i 15 år, og som da på en måte ikke er svar på, så i alle fall er det en forutsetning for at man kan bruke virkemidler som legges opp i den industrielle revolusjonen. Nå er det dannelsen av en helt ny maktsfære som 1800-tallet ser, men som da bygges opp. Og da er det de to tingene, den industrielle revolusjon som dannet verktøyene, ga verktøyene for en fri benyttelse, avbenyttelse, som ble gitt ideologisk grunnlag for i Paris i 1780-1780, den sosiale revolusjonen, den franske revolusjonen.
da ble det krutt, hvis dere forstår. Og dette kruttet, det eksploderte på 1800-tallet, og hele 1800-tallet kan ses som en grotid for beredning. Og borgerskapet ble da en handelsmann, kapitalisten, for det dannes da nye, styrende krefter til. Mens det tidligere var geistligheten i middelalderen, som var de som ga premissene for tidens holdninger, ikke glem dette stikkordet, så ser man altså på 1800-tallet, nevnt i barokken, på 1600-tallet, 1500-1600-tallet, at det er en likeverdighet mellom kirken og mellom kongedømme, eneveldet. Og så kommer denne kilen inn, som er borgerskapet, og danner nye idealtyper for samfunnet identifiserer seg med, for det er de som egentlig legger premissen for samfunnet. Og det ene er borgeren, eller kapitalismen. Kapitalismen. Man skal være klar over den som ble de som støttet Ludvig den 14. For Ludvig den 14. Gikk inn for fri handel. Og som han assosierte seg med, og det er farlig, vet du, på lengre sikt. For da kom jo rekylen tilbake og droppet ut kongedømmet i neste stadium. Det var borgerskapet. Merkantilismen, som det het altså på 1600-tallet, at borgerne skulle ha fri handel. Det var jo tid for å støtte deg på kongen. Og kongen brukte da borgerskapet som et støtteapparat. Det kunne han ikke gjøre med adelen. For adelen var jo potensielle konkurrenter med hans enevelde. De drev jo maktspill for å ta kongens eneveldige makt bort. Og så finner han på denne geniale ideen at han inviterer alle til Versailles og sier her er det moro. Det er gjerne sånn at vi går til der det er moro. Ikke bare skit og blod og politisk strategi. Det er for tungt. Og adel det små. Fantastisk strategi. Men altså, det er tre typer som springer ut av 1800-tallet. Som er basert på den franske og den engelske revolusjonen, det er kapitalisten, handelsmann, laissez-faire-systemet i England, som dere husker, hvor det altså bare lønner seg, ikke sant? Forsøkte å bli korrigert veldig sterkt av viktorianismens, form for fromhet. Altså det ene hvor man aner det mangler, så blåser man opp det andre, for at det skal være en slags balanse. Så viktorianismen, som var sterkt kristen, sterkt moralsk orientert, var nok en korrektiv til den rå kapitalismen. Men uansett, det er borgeren og kapitalisten. Det er den ene. Den andre idealfiguren er altså ikke idrettshelter, som det er i vår tid, som legger premissene for kropp, for det er jo det som er stikkord nummer 1 på vår tid. Det er ingeniøren, eller la oss kalle ham rasjonalisten. Han som altså med eksperimenter, og oppfinnelser la premissene for en helt ny tid med basis i den industrielle revolusjonen. Og da gjelder det å bruke intelligens. Det som ble formulert på 1600-tallet av filosofen at kunnskap er makt ble realisert av type nummer 2, ingeniøren eller rasjonalisten. Det er altså avhengig av hodet, mens evnen. Det tredje poenget, eller den tredje skikkelsen, er individualisten, eller kunstneren. Som allerede hos filosofene på 1600-1700-tallet ble definert som genial, geni. Kunstneren som var altså fri og uhemmet, og det ender jo med liksom noe som vi fortsatt henger i, at ja, han er kunstner, så han greier ikke det med regnskapet. Ja, det henger i, fortsatt. Han er kunstner. Vi hørte for eksempel om han, Sten, han er nå død, ganske billiger Sten, han som lavet den der Kong Olav, jeg vet ikke om du husker den, Kong Olav staten, som da ble masse debatt. Og Sten fikk plutselig en oppblomstring og tjente masse penger, og det siste han er satt måtte han, for han var ved å gå konkurs, på penger i hele stedet. Han hadde bror, som var revisor, og som reddet ham. Altså, det er liksom, en kunstner har alpelue og svært skjerf og gjør hva han vil, for han er jo full av ånd. Det er logikken. En kunstner kan man ikke kreve regnskap av, og pedanteri og ingeniørinsikt og være praktisk. Nei, han er bare ånd, det er individualisten. Han blir skapt selvfølgelig tidligere med sansen opprinnelig, men han får sin fulle oppblomstring
er representert med Descartes, en av de store franske kunstnerne. Hvor det nå mer og mer blir hvordan kunstneren selv opplever verden. Det er ikke en kunstner som er en oppdragsmottager fra kirke, kongelige, eller hva det er for noe, og som lojalt bukker og tegner det hvor programmet sies. For eksempel så var kunstneren i renessansen med i La Familia i Italia, som det heter, var med i husholdningen til kardinalen og fyrsten og så videre, som en fast ansatt. Og vi ser jo da noen fantastiske malerier hvor de hylder familien, altså fyrsten og hans barn, i takfresker og alt mulig. Og de kunne jo ikke gjøre alt, for så mistet de jo jobben. Altså, kunstneren fikk programmene i hånden og skulle illustrere dem. Nå ble de jo frigjort fra det. Og da kunne kunstneren selv tolke hva han ville. Og dere aner jo da hvordan dette fører til impressionisme, ekspresjonisme, til det abstrakte, hvor du ikke vil avbilde verden slik den er gitt med premisser, men hvordan du selv tolker. Ser dere hvordan dette med store historiske linjer henger sammen? For eksempel en lokal kunstner som vi har her hjemme som heter Hertevik, en stavangerkunstner. Han ble jo betraktet som gal, og han var vel egentlig schizofren og gal. Og hans malerier, det er en morsom historie om han uansett, men det kan jeg ikke dra for langt, men hans malerier var, ja, han avbildet naturen. Det gjorde jo Hertevik, og det gjorde, nei, unnskyld, det gjorde jo Isedal, det gjorde jo Fernley, det gjorde jo alle disse på 1820, 30, 40, 50, 60-tallet i Norge også, og tolket naturen, for naturen var jo fri. Det var en del av det romantiske motivet. De tok ikke politiske motiver, de tok historiske motiver, det er riktig. Men det var for å bygge opp de enkelte nasjonenes nasjonalisme, og som igjen førte til for eksempel Olif Pettersen hos oss, og mange andre som lavet historiske tablåer som en del av nasjonalbyggingen frem til 1905. Men hvorfor var det så interessant om Norge skulle være selvstendig opp til 1905? Jo, for det var en del av 1800-tallets ideologi, individualisme. De hadde ikke bare individet, men de hadde også folkegruppenes individualisme. Og de hadde gå ned i historien og finne frem det som definerte deres særtrekk, folkegruppenes særtrekk. Så bildet er rikt, men det som er hovedtrenden er som her, ja, du stiller overfor naturen, men du tolker den nærmest som en slags sinnbilde på krefter som du har i deg selv. Det er ikke så veldig festlig og poetisk og romantisk det bildet, det er en selvbeskrivelse av en som jo er syk. Altså, den personlige tolkning, la oss nå si det sånn, bare med å konkludere disse stikkordene, at alt er vekselvirkning i et samfunn. Selvfølgelig også vårt fag da. Vi finner ikke på noen ting. Vi skaper ingenting. Vi bare er i en stilramme hvor vi kan prøve å variere det vi får. Det er, der ligger geniets, kan du si, klo. Det er valgen og kombinasjonene av det som gis i det miljøet vi er født. Men nå blir det jo veldig viktig å være original. Bare hør på det ordet. Vi holder jo fortsatt på med det. Originalitet. Hvor du hele tiden skal forsøke å gjøre noe andre aldri har gjort for å vise hvor fri du er. De samme stikkordene som altså legges i frihet, like og gjennomsyr hele samfunnet. Jeg hørte en radiodebatt i går om en ung komponist, hvor de diskuterte, han skrev ny musikk, diskuterte når han skulle bruke scherzoen, som er da, en av satsene i en oppbygging av klassisk musikk, som jo er et tradisjonelt element, som har disse fine regler som ble lagt på 16-17-17-17. Så var det å diskutere, så sier han det at ja, jeg valgte jo å ta det, selv om jeg jo da ville bli kritisert for å være tradisjonalist, altså knyttet til det som var, i stedet for at jeg var original. Og da gjaldt det for meg altså, hvordan kan jeg med det utgangspunktet allikevel fortolke noe som er
en utvikling, en annerledeshet som gjør at jeg likevel er original. Forstår du? Det er ofte problem og utfordringen i moderne tid. Det er bilde eller forbilde som man gjerne skjuler, og så er det ens egen originalitet som man hauser på. Og det har historiske røtter, som dere forstår og forhåpentligvis ser. I historiens egen utvikling, og i basis, disse to revolusjonene, den franske revolusjonen. Fordi at rokokkons verden, for nå holder seg til øyeblikk til maleriet, her er det altså Fragonard, en sånn ordentlig hoffmaler, nå er på 1700-tallet, begynner slutt på 1700-tallet. Det er bare lek, og røde kinn, og røde lepper, og pumper og pamper, ikke sant? Og de svever i naturen. Man vet ikke riktig om de står, eller ligger, eller hva de gjør. Det er erotikk i alle kantene. Det liksom er lakner og baldakiner og masse dyner i alle kantene. Det avspeiler jo aristokratiets eget liv, hjemmeliv, intime liv. Feminiseringen, salongene. Nå var det kvinner som ledet salongen. Madame Pompadour i Frankrike. Alt dette Frankrike var jo ledende i Europa på grunn av opprinnelig enevelde som ideal. Vi fikk jo i 1666 her i Norge. Altså, aristokratiets svanesang. Man kan ikke si at dette er noe særlig oppbyggelig. Det er liksom bare punter, for å si det sånn. Dritla dyktig gjort, utenfor sine premisser, men punter. Punter er det egentlig. Og direkte resultatet av Ludvig den 14. Farliggjøring av dem, men å la masse seremonier når det gjelder å fare la facciata, altså ha fasade, hvordan man hilser, hvordan man bukker. For eksempel så satt jo Ludvig den 14. hele aristokratiet på etiketteskoler for at de skulle lære å te seg for å bli annerledes enn de råtassene som var av dem i middelalderen. Ja. Når du sier svanesang, kan du uttrykke hva du mener da? Det er hentet fra 1800-tallets opera. Det er svanens død. Svanesang, den siste sang før død. Synger vakkert, nydelig, betagende, men vi vet det er en svanesang. Og etter kort tid er svanen død. Det vet Tchaikovsky. Ålreit. Så i løpet av 14 dager, som jeg kan si, så blir kunsten sånn. Ser dere at det har skjedd noe? Ja, dette er David, den revolusjonære kunstner, som da sier noe helt annet om idealen. Nå er det down to basics, ned til de elementære grunnformene. Se på dette, heltene som dør for de nye ideer, bort med kirke, bort med tro, bort med adel, frem med enkeltindividets heltedåd. Det gir moralsk piff til borgerskapets syn på seg selv. Hvor altså Sokrates skal ta giftbegere, som dere ser. Og Sokrates var en liten inntørket gamling, fremstilles da som en veltrenet atlet. Ikke fordi han var det, men fordi det er et bilde på det greske ideal om en sunn kropp i et sunn legeme. Og det han også gjør er å peke oppover. For han var jo Sokrates den som hadde monoteistiske synspunkter og snakket om Gud. Jeg går opp til Gud, altså den rene idé. Og jeg mottar heltemodig giftbegere, som dere ser er den sentrale komposisjonen i hele dette bildet av David. Vi har han, Sokrates altså, mottar. Og han i rødt, hvorfor er han i rødt? Og ikke blått, eller lilla, eller grønt. Det er blodets farge, det elementære primærfarge. Hvor du bruker alle midler for å synliggjøre, kan du si, den individuelle karakter i hver av situasjonen. Og han gir da giftbegere og er fortvilt, ikke sant? Han gir, og han vil ikke, men han må, ikke sant? Så ser dere alle de psykiske tilstandene omkring denne scenen, som kommer tydelig frem. Han sier, du må ikke ta det, du må ikke ta det, du må ikke, se på det der, du må ikke ta det, ikke sant? Og de har bare falt sammen i en slags galskap, som du ser. Og de er helt apatiske. Altså, klare, psykiske
situasjoner blir synliggjort, eller blir tegnet. Og han er altså i en form, en dvaletilstand, ditt uskyldstilstand, eller ryggen til, og du ser fortvilelsen, og der er forræderen. De pirer ut og får bort. Og vi ser hele rommet er bygget opp av blokker og stener. Alt er nå denne, som man, hvorfor tror dere denne kjettingen som han har gått med i fengselet i denne tiden, han ble jo anklaget for å forlede ungdommen, for han gikk og snakket med alle, denne gamle mannen. Og han ble forledet, og det var jo han som skrev, han skrev en epistel om ungdommen, hvor han sa at, ja, ungdommen, de kan ikke oppføre seg lenger, de er ikke høflige, de er ikke dannede, de er bare brødapparat, som kunne være en veldig god illustrasjon, vi har bare satt, ikke sant, i stedet for å sette de latinske navnene, så har vi satt moderne navn. Det passer veldig godt på en forelder og besteforeldres generasjon som har glemt ungdommens frigjorthet. Og rett. Hvorfor tror dere at den da ligger der? Hva viser det som et symbol? Kjettingen som har bundet ham hele tiden. Hvorfor er det ikke brukt lenger? Han er fri. Ja, nå er han fri. Og det er et spørsmål om døden som frigjør, og det er et heltetema. Dette er Rokokos interiør. Tysk interiør fra, som dere husker, jeg har vist det før, fra begynnelsen av 1700-tallet, hvor du ikke ser forskjell på gulv, vegg, tak. Speil og utsikt går i ett. Alt er oppløst. Overganger er oppløst. Dette er Rokokons verden, resultat altså av barokken, videreføring av barokken. Rokai, det er altså en spesiell asymmetrisk form, som er hentet fra vekst og fra sjøelementer, altså som skjell og konkyler og alt mulig. Og det hentet fra naturtema, hvor kvinner går, så hun er liksom da naturtema, akkurat som man ser i jugendtiden på begynnelsen av 1900-tallet, som er en plaff tilbake til naturtema. Jeg har lagt den der fordi jeg venter en viktig telefon. Kan dere bare nå se opp i luften, i tilfelle det er viktig? Vi ser det. Ja, var det klokka? Kan jeg få lov til å, kan du ringe meg ved fintid, for jeg sitter litt i en forløsning. Ja. Dette som altså, hvor grensene sprengtes, som dere ser her opp i taket, for eksempel, som, hvor altså perspektiv og arkitekturen fortsetter med malerier, som man sier altså barokkens gesamtkunstverk, enhetskunstverk, hvor musikk, arkitektur, maleri og skulptur blir i ett. Og det er jo bare å gå når det gjelder musikken. Vi skulle jo ha musikk for å illustrere hvor det henger sammen. Dette er som jeg innleder med pålesen og sier, dette merkelige fenomenet som man kaller for tidsånden, som synes å gjennomsyre stilene, synes å gjennomsyre fra liksom fingerbølla opp til landskapsbanen. Merkelig fenomen som man har prøvd å kommentere forskningsmessig og kommer av. Men i alle fall ikke sant kunstverk hvor disse tingene integreres, hvor du har selvstendige, kan du si, fenomener som skulptur, maleri, arkitektur, men de går sammen. Det er akkurat det samme som Johann Sebastian Bach med kontrapunkt. Hvor altså kontrapunktet består av at du kan ha to eller tre selvstendige melodier spilt av de ulike instrumentene, som går helt, du kan ta dem ut som en selvstendig element, men sammen så klinger de, med at de forskyves i forhold. Og slik er det å lave en syntese av ulike temaer. Denne syntesen blir nå erstattet av elementarisme, eller det vi kan kalle for l'architektur parlant, talende arkitektur. Arkitektur skal tilbake til sine grunnformer, hvor hver grunnform har en egen karakter som passer
til ulike funksjoner. En funksjon passer til kuben, en funksjon passer til pyramiden, en funksjon passer til sirkel, sylinder, en passer til, og så videre, så videre, så videre. En slags elementær arkitektonisk grammatikk, hvor grunnformene defineres som å ha ulike karakterer. Og det er akkurat det samme som vi ser altså i kunsten, hvor temaet er de klare, presise karakteristika, de ulike psykiske situasjoner, hvor farvene brukes for å si fra de ulike psykiske situasjoner, hvor hele bildets symmetri er en plassering av et tema, hvor ingenting går i hverandre, men presiseres. Og hører dere nå hva jeg egentlig sier? De samme ordene som jeg karakteriserte overgangen fra middelalder til renessanse. Fra renessanse til barokk. Fra barokk til klassisisme. Som vi har. Og det er altså det slags bevisapparat som for dere nå kan assosieres med det første som jeg sa, det er actio et reactio i vårt fag. Fra det kompliserte til det enkle. Fra det enkle til det kompliserte. Vi skal se det om et øyeblikk også i historisk. Men denne kulen som jeg tidligere har vist dere, er altså bondens hus, som er gravet ned i jorden, for bonden lever av det. Det ser bonden i forkant. Og han bor i dette er, ja, nå kan dere jo tenke dere, med det fossefallet og det hjulet, hva er det for noe? Hvem bor der? Hvis du tenker på fossefall og et hjul, hva tenker dere på da? Hvem har ansvaret for samvirket mellom et hjul og et fossefall? Mølleren. Dette er møllerens hus, og han skal selvfølgelig bo i et møllehjul, hvis arkitektur er det. Og vi ser et monument over Newton. Og det er Newton, som jo er den store filosofen som matematiker og tenker på deg. Men så laver han et prosjekt for Newton, som er altså helt elementært. Hvor dere husker, hva var det søylene som ligger mellom kulen og den store kulen stod for? Hva stod dette for? Den nederste. Hva er det da? Ikke tenk komplisert, vær så snill. Hva er den kule halvkulen? Ja, faen, jeg snakket om Pantheon her. Er dere helt utenfor, eller er dere beskjedende og tilbakeholdende? Hva er det? En kuppel. Ja, en kuppel, ja. Men hva skal den stå for? Nå sier de at formene står for noe. Hva er det den står for? Himmelen. Himmelen, tusen takk. Tenk enkelt. Hva står søyleraden for? Mellom himmelen og noe annet. Menneske. Menneske, og hva er det? Hva? Jo. Er det en greie? Ja. Og i jorden ligger Newton. Der har du graven hans. Og dette er menneskene på jorden. Og så har du himmelen over masse små hull som viser altså stjernene. Og det som er hovedpoenget arkitektonisk er at denne himmelen synes å bli avsluttet bak de foranstilte frie søylene. Hva fører det til? Blir da himmelbygget, altså visualiseringen av himmelen, stor eller liten? Hvorfor? Nei, det gjør det ikke. Ja, kanskje nå er det litt stygg, for nå er det litt aggressiv. Hvorfor virker den større? Når du legger noe foran horisonten. Hvorfor virker den større? Det er slike ting dere blir spurt om hele tiden. Det er det som er arkitektur og formgivning. Du skal få noe som virker større, noe som virker mindre, noe som er flat, noe som utvider seg, noe som er tungt, noe som er lett, og så videre. Nei. Hva sier dere? Nei. Ikke tenk komplisert. Det er helt elementært når man holder på med arkitekturens grammatikker og tenker umiddelbart. Når du har en kule som da er himmel,
som avsluttes i Horusia. Hør hva jeg sier. Avsluttes i Horusia. Så legger du noe foran denne som skjuler overgangen mellom kulen og horisonten. Hva skjer da? Ja. Den virker større enn den er, for du ser ikke avslutningslinjen. Altså romdefinisjon. Et hvert rom blir avgrenset til du ser dens hjørne. Sånn? For hjørnet tredimensjonalt avslutter rommet. Hva var det man gjorde i bysantinsk arkitektur for at rommet ikke skulle synes som tredimensjonalt? For de hadde gjort det. Ja. Så vi på tvers, ja. Hjørnet ble bortforklart. Det samme gjorde Borromini i sin lille kloster, jeg bare viste et bilde av det, hvor han bare, i stedet for å lave hjørnet som en klar vinkel som ses, når du ser perspektivet av det tredimensjonale og møte mellom dem defineres, da har du rommet fast. Det han gjorde var å bortforklare hjørnet ved at han rett og slett la hjørnet ha en innspringende veggparti, som stod diagonalt inn mot meg, stod på søyler, slik at hjørnet var luft. Var ikke det? Borromini sa altså at hjørnet er arkitektens fiende, for det er det vanskeligste å forstande. Skal det åpne seg? Skal det lukke seg? Skal det være semiåpen? Skal det være maksåpen? Hva skal det være? Dette er romforming, kjære studenter. Dette med at du skulle ha typer og former som viste til funksjonen, kom jo også da frem i planleggingen. Og dette, som dere ser her, inngangspartiet ligger kort i gå inn her, en slags paradeparti her, hvor du kunne ha pause, fremover, med masse små rom, og så salongen med stor åpning utover mot verden. Hva er det for slags funksjon? Ser dere hva formen er for noe da? Altså, dere ser den grunnformen, hva den er. Dette er et bordell. Er det så vanskelig å forstå? Litt knising, da har dere altså forstått det. Dette er typologi. Revolusjonsarkitekturen som en frigjøring fra rokokkos feminine hentydningen, nå er det den maskuline som danner hele basisen for arkitekturen. Hvis vi nå da et øyeblikk går over til det som, når du snakker om 1800-tallet som er før 1900-tallet, er forutsetning direkte for 1900-tallet. Mens jeg i den siste delen av forelesningen skal se på hva som er særtrekkende ved 1800-tallet, spesielt og lokalt, så er det revolusjon nummer én. Den tekniske revolusjonen, sammen med kapitalismen, som er en forutsetning for hele 1900-tallet, og det vi fortsatt arbeider med som arkitektonisk hjelpemiddel. Og da er stikkordene jern og glass. Så nettopp var de produktene som England introduserte ved den industrielle kunstige byggematerialet, ikke stein, ikke tre, ikke tegl, som var de kjente gjennom tusenvis av år, men innførte nye byggematerialer. Vi så altså i den første delen, når det gjelder hvem som styrte holdningene i tiden, og la prisene også på vårt fag, det var, som jeg sier, borgerskapet, med kapitalisten, rasjonalisten eller ingeniøren, og individualisten, kunstneren. Disse tre figurene da var ideale for tiden. Og når det gjaldt rasjonalistens, eller ingeniørens innsats på basis av den industrielle revolusjonen, så er det altså jern og glass som er det nye. Og denne nye materialet, dette nye materialet ble jo ikke benyttet i begynnelsen, kan man si det man kaller for offisiell arkitektur, altså det estetiske moment. Da var det fortsatt den tradisjonelle arkitekturen fra premodernismen. Men den dukket opp i nyttearkitekturen. Broer, overdekninger, haller og så videre. Og det første kjente eksempelet er vel fra 1770, jeg husker ikke akkurat precis årtallet, og den som heter Adam
som konstruerte en bro over elven Severn, som er i England. Og det dere ser, hvis dere ser litt nøyere på den, støpejernskonstruksjon, så er det små gotiske buer i hjørnene. Altså, stilidealet var den gotiske arkitektur, som dere da vet, nærmest ble utviklet til slutt på tross av stenen. Stenen, eller steins tyngdeuttrykk, var ikke det man ville markere, men nærmest det lineære i komposisjonen, som steinen ikke står for. Og en konsekvens, en videreføring, det er at man hoppet over på de nye materialene og bygget i gotisk stil. Mange kirketårn i England og Tyskland ble bygget i gotisk stil. Ja, det var på en måte ytterste konsekvens av det stilvalget man hadde. Nygotikken. Store haller og konstruksjoner, dette er da Østbanen, slik den da var. Det er en av arkitektstudent som går i midten der, bildet er tatt for 160 år siden. Fordi da var det jo fortsatt en jernbanestasjon, for å si det slik. Og det dere legger merke til, som er mitt neste tema, det er at eksteriøret på denne bygningen er høytradisjonell. I stenarkitektur, i en slags nybarokk arkitektur. Men det som da blir skjult og betraktet som nyttearkitektur, det er da jern og glass. Det viktigste gjennombruddet for aksepten av jern og glass som et arkitektonisk virkningsmiddel var teksten av Gartner, konstruerte store drivhus i parkene i London, fikk i oppdrag å lage hus eller bygninger som skulle overdekke verdensutstillingen i London, i Holmen i 1850, det ble 1851. Tekstens krystallpalass, verdensutstilling. Og hva var det man baserte på? Jo, kun jern og glass, pluss ett moment til, prefabrikasjon. Den ble vist skrudd sammen på noen få måneder, altså helt utenkelig med helt andre byggmaterialer. Og dannet altså det som prins Albert, som var gemalen til Victoria, som åpnet dette, han var en svært fremsynt tysker av Hannovers slekten, som sa at dette er vår tid. Katedral. Og det er jo ikke så rart at man betraktet dette som en slags katedral hvor glasset og lettheten er det som inngår. Jeg tenker på den gotiske arkitektur på 1300-1400-tallet, som jo endte i å være glassskrin faktisk, men de ytre konstruksjonene, strevepilarene, så man ikke. Og dette, denne enorme bygningen som da huset all verdens varer, og det betød jo egentlig all verden på den tiden, det var jo det britiske imperium, er også et moderne prosjekt. Det er jo, illustrerer jo kapitalismens grensefrihet og kommunikasjonens grensefrihet. Det er at verden eksploderer, det blir en åpen verden, hvor kommunikasjonen er det aller viktigste, og dette er jo et direkte resultat av handelen som idé. Du er jo nødt til å krysse grenser. Nasjonene handler, varene krysses, uavhengig av nasjonale grenser, altså. Og da får man altså vår tids katedral, som er tvetydig uttalelse, i den forstand at nå er det vår tid, er altså handel, kommunikasjon, tvernasjonalt, med kapitalismen som det viktige, og som på en måte ideen, og ikke nødvendigvis det religiøse aspektet. Og altså prefabrikasjon, som er noe helt nytt, altså på basis av 4-5 elementer, som han prefabrikerte, laget man og skulle ha sammen med bygget. Og dere aner dette går rett inn i vår tid. Det er altså jern, glass og prefabrikasjon. Det er begreper som dere vil møte om igjen og om igjen og om igjen. Men, og det er antydd så vidt med Østbanestasjonen, eller sentralbanestasjonen, den gamle, som ligger for enden av Karl Johan. Eksteriørene, ellers i arkitekturen, var tradisjonell. Tekstens krystallpalass var jo bare jern og glass på utsiden og på innsiden, og var et gjennombrudd for å akseptere dette, og ikke bare være broer og overdekninger skjult bak en klassisk arkitektur, men
Men man skal altså være klar over at vi holdt på med det i flere år, det 1800-tallets aspekt. Dette som er lavet, som står i Paris, Saint-Geneviève-klosteret, med Labrouste, en modernist-arkitekt, som da laget et eksteriør som kunne se ut som vanlig tradisjonell arkitektur, veldig lukket. Dere ser øvrigt, det er en slags akvedukt hele veien, som, nå, som er fylt igjen av plater etterpå, og store glassfelt, bunene som bærer, som står på tung sokkel med små bunne vinduer, og inngangen er det bare litt hull i denne massive, gjennomtrengelige sokkeletasjen. Det er helt det klassiske, på alle mulige måter. Så kommer du inn, og så ser du at overdekningen og støttesystemet er i glass, nei, er i jernstøv. Altså et åpent rom, store vinduer, og altså i Paxtons sammenheng en uendelig romoppfatning. Og du husker på, disse stikkordene jeg nå bruker, er basis for hele 1900-tallet. Og det er altså det jeg bare nå går så vidt inn på. Hva er det som var den arven vi har overtatt, og som var basis for vår tid, som ble gitt på 1800-tallet? Jo, det er altså jern, glass og prefab. Industrien da, som jeg har nevnt flere ganger, som grunnlag for dette. Her er det fra Akerselva, hvor du altså arbeider med fossefall og store dramatiske landskapstrekk. Hvordan skulle da den stilen være som de bygningene som har fabrikkene, hvordan skulle den være preget? Hvilken stil skulle man velge? Jeg skal straks komme tilbake til nettopp det som man opprinnelig kalte for stilforvirring, etter slutt historismen, nemlig at man valgte ulike stiler til ulike funksjoner. Men i alle fall, hvordan gjør du det da langs Akerselva? Jo, du prøver å lage en slags nyromansk stil i tegl. Hvorfor romansk? Altså da er det på 1000-tallet. Jo, fordi den tiden dominertes landskapet av borgerne. De som kneiset i de frie landskapene på høydetopper og så videre. Akkurat det samme momentet som man ser langs Akerselva med sine møller og sine fossefall. Og det ble også sagt som et slags humanistisk aspekt at når man har en arkitektur som er av kvalitet, eller i hvert fall synlig stil som er hentet fra historien, som gir en følelse av en slags stilbevissthet, så går produksjonen bedre. Altså vi ville sagt, med god arkitektur arbeider man bedre, og resultatet blir mer lønnsomt. Det gjaldt altså å se på arkitektur som en stimulans. Men det viktigste er altså det som ligger bak konstruksjonen, eller bak stilkappen. Og det var altså jern og glass og dominosystemet, som du ser her. Prefabrikerte H-bjelker og dekker ligger som basis for den amerikanske høyhusarkitektur som startet på slutten av 1800-tallet. Og hvorfor tror dere at det å bruke jernkonstruksjoner, søyler og dekker, var en forutsetning for å bygge høyt? Ja, ja, det er at du, når du har enorm tilflytning på grunn av kapitalismen og industrialismen til bysentrene, som også Oslo, hadde en veldig eksplosjon fra 1840-tallet til 1880-tallet, så måtte du utnytte tomtene. Tomtene ble dyre i sentrum, og det er typisk altså for Chicago og New York, det er at selvfølgelig tomtene blir dyre. Da kan du ikke spre deg, du må bygge i høyden. Hva som kommer først, høna eller egget, kan man alltid diskutere, men resultatet var at du kunne bygge høyt, og da måtte du ha et helt annet byggesystem enn å bygge massiv arkitektur. Hvor du ikke kunne bygge mer enn i 7, 8, 9 etasjer, så ble jo da kjellerommene så små på grunn av at sokkelen måtte bli så svær for å bære massiv konstruksjon. Så ved å innføre skjelettkonstruksjon i lette materialer, altså stålmaterialer, og etter hvert, som dere forstår, med curtain walls, glassvegger, curtain med klokkoppe, som du bare hyller denne konstruksjonen inn i, som vi fortsatt holder på med, det er det som er den store ideen, og som er ytterligere lett, så kan du altså bygge i 20, 30, 40 etasjer. På et lite tomteareal, og dermed utnytte den høye prisen maksimalt. Så altså du måtte erobre høyden.
Men så ser dere, i begynnelsen, hva gjorde man? Bela det hele med en tradisjonell fasade. Som ikke var bærende, kunne vært tynnere, men var i stein. Her som dere ser, med klassiske søyler, inndelinger, sokkelmarkeringer, alt dette var hentet fra arkitekturhistorien. Mens hele den indre konstruksjon, skjulte konstruksjon, var det nye. Så det tok sin tid før jern og glass kom frem som en løsning for det man kan kalle for høyarkitektur. Men det første gjennombruddet var Paxtons krystallpalass. Men jern og glass var det som ga vår tid dets bærende byggeoppgaver. Fordi de bærende byggeoppgaver som kan blandes med funksjoner som bolig og bygningstyper som hallen, flåtehus og høyhuset er direkte resultat av jern og glass. Konstruksjon, jern og glass og materialene. Hvis man da oppsummerer det som er typisk for 1900-tallet som vi har hentet over fra 1800-tallet, så er det boligen, hallen, flåtehuset og høyhuset. Det er de fire bærebyggene. Det ligger jo enorme illustrasjoner i dette på hva som var holdningen i tiden. For det første, boligen, det å bygge opp Europa etter to verdenskriger, var det primære. Da måtte du ha prefabrikasjon, rask bygging. Men boligen er jo også et uttrykk for individualismen i sitt ytterste. Akkurat som i renessansen, som villaen ble en bærende byggeoppgave. Så har du boligen. Og du har altså hallen, de store industrihaller, flåtehuset, de store markedshaller og ikke minst høyhuset som den aller viktigste typiske moderne byggeoppgaven. Med New York og særlig Chicago som typedannende. Men altså husk, nå er det ikke bare det europeiske kontinent, men ikke minst det amerikanske kontinent som gir premissene for arkitekturen. Og da er altså redskapet jern og glass og etter hvert betong. Betong, vet dere, var et gammelt materiale, for det var oppfunnet av romerne allerede 200-300 før Kristus. Men et ekstremt fleksibelt materiale, som dere forstår, som i utgangspunktet er plastisk og modellerbart, og dermed kan fylle høyst forskjellige funksjoner. Sammen med jernet, som er en forutsetning for betongkonstruksjoner, store overdekkende konstruksjoner, den armerte betongen, så er på en måte vårt gitt utifra byggesystemet som ble født i 1800-tallet, som var jern, glass og etterhvert betong. Det som da skjedde holdningsmessig med kapitalismen, det var jo den åpne verden, som jeg nå antyder for den flere ganger. Og når vi da, eller i neste semester, skal ha hjemmeforelesninger om moderne arkitektur, så er det et ekstremt viktig stikkord, det er bearbeidelsen, eller utformingen og fortolkningen av det man kan kalle det åpne rom. Det er at verden er fri, det er ikke lukkede grenser. Frank Lloyd Wright sier det er I want to destroy the box. Og boksen lukker jo et rom fra da. Bare tenk på egypterne, bare tenk på renessansen og så videre. Den lukker med sin massive arkitektur rommene fra dem. Men det han ønsket var til å destroy the box. Og det som da ble innført, bare for å vise den øverste tegningen der, det er et grunnleggende prinsipp ved siden av jern og glass, som jo per definisjon visuelt åpner boksen. Det er den ledende vegg. Altså disse stikkordene er liksom de redskapene man har brukt. Den ledende vegg, det er den skiven som ikke bærer taket. Taket har sitt søylesystem, og så husker dere godt, det skal vi snakke om denne uken, om disse grunnprinsippene, det er at når du da skal lage rom, så er du fri. Du frigjør deg ved å bruke skjelettsystemet fra bærekonstruksjonen, som jo har sine statiske regler som helst ikke skal røres. Du kan ikke ta bort de søylene du ønsker, men du kan forme rommene ved at du lager vegger som er sekundære, som bare bærer seg selv, for å forme de rommene du vil. For å ane hvilken frihet ved at skjelettsystemet introduseres og gjennomført sammen med jern og glasselementen og betongen, på det som er blir et prosjekt for hele moderne tid, det er det åpne rom. Og kimen til dette ligger altså på 1800-tallet.
åpner opp, og den ledende vegg som de store amerikanerne, fordi at vi fikk moderne arkitektur fra USA, med altså Frank Lloyd Wright, som destroyer boksen med sine lange, utkragede, ikke utkragede, men utstikkende vegger, og ikke minst Nils van der Rohe, som var en naturalisert amerikaner, han var opprinnelig fra Europa. Jeg trodde han alltid var hollender, men det var han ikke. Hvor han introduserer den ledende vegg som et estetisk prinsipp. Hvor du bare bruker en vegg som da glir, som lever deg fra en zone til en annen. Umerkelig, det er ingen klare grenser, sånn som en massiv arkitektur, hvor du må lave hull. Og dette er på en måte stikkordet for det vi holder på med. Fortsatt. Det åpne rommet, det dynamiske rommet, det fleksible rommet. Og det skyldes jo alle den legio vi fikk fra 1800-tallet, med kapitalismens grensesprengende handelsprinsipp. Verden er åpen. Dette ender jo da naturlig nok også etter første verdenskrig, eller etter andre verdenskrig, i et politisk prosjekt med det som vi nå som har viser problemet for tiden, nemlig EU, et samlet Europa, et grenseløst Europa. Nå diskuterer de altså i dag, Merkel og Sarkozy, i hvilken grad de skal lave en økonomisk union, rett fra EU, som gjør at EU kan passe på hvert eneste lokale parlament for at de følger reglene. Og da ser du straks at det blir problemer, fordi de andre nasjonene sier at vi mister vår selvråderett, altså les det lukkede rom. Så disse tingene henger sammen i et slags sånn stort holdningsprosjekt, som er nå begynner å bli 250 år. Som er et resultat av Borgens innsats. Dette med de grenseløse, kan man si, de grenseløse grepene, så allerede den som ser ut som en fullstendig moderne by, hvor kommunikasjonen er over, under bare mange flyene her, hvor altså alt er på en måte grenseløst, hvor bilen blir et ideal med kommunikasjon, og veiene og gatene blir, dette er jo en by som til de grader viser det uendelige, det er nærmest barokkens akser som er gjort om til en moderne by. Og den tegningen dere ser der, som man skulle tro var laget i forgårs, er laget i 1911 av en italiener som heter Santeria. Og dette med veien, autostradaen, som vi holdt på med helt til 1960-tallet, så skulle jo Oslo sentrum rives, og inn skulle autostrada. Og resten av dette holdt jeg på med i 2005, ved at det langs Karl Johan fortsatt var sånne autostrada-lykter, som sto der, altså på kryss og tvers, for å gi lysdekke til en autostrada-bade, altså E18 i full fart, vi kjører 110 kilometer. Altså en idé om at selv Paradegaten, hvor du bare så vidt går, og hvor det ikke er noe særlig trafikk, så skal du ha en fra tidens moderne idé. Dette tok jeg bort og følte opp høyst tradisjonelle lykter og master, som følte til masse kritikk, selvfølgelig. Det gjør du også. Men det er debatt og kritikk og alt dette her som er helt nødvendig, er nærmest som sommerfuglen som skal ut av en puppe. Altså, det er overgangen som alltid er vanskelig å akseptere når du går fra en periode til en annen. En stilholdning til en annen. Men altså, i hele 1900-tallet, det som er premissene for 1900-tallet, er kommunikasjon, stedløshet og mobilitet. Og dette ble jo idealet for Le Corbusiers Ville Radieuse, hvor altså du har den uendelige by. Hvor altså du laver høyhus, du laver lamellhus, og det som er på en måte prinsippet, som disse rommene som jo sprenges, det er ikke plasser og gater som lukter rom, som i den tradisjonelle by, men alt sprenges, hvor bilen, autostradaen, er det ideelle. Helt opp til 1960-tallet var jo bilen, og bilen ble jo oppfunnet, sa Ford, og ga det et alibi, sant? For at man skulle komme ut i naturen. At man ikke var så bundet av usunnhet og mørke, men ut i naturen, hvor du har helsebot, altså rest fra 1800-tallets romantikk. Du ser det, hva det førte til. Bilen er jo blitt et problem.
men det startet som en slags idé om at alminnelige mennesker skulle få glede av naturen, ikke bare av aristokrati. Og altså, det fører da til den moderne arkitektur, som her Frank Lloyd Wrights Falling Water, som jo, hvor vi ser dette blir en estetisk hendelse omkring disse temaene, ved at han legger et hus i et fossefall, bygger huset over fossefallet, selvfølgelig, steinrøys, som hele dette består i, en slags dalsjakt, bygger over den der naturen som jo ellers var ubebyggelig, ved at betongen muliggjør at du krager over det hele. Huset ligger over naturen. Naturen spiller ingen rolle lenger. Dette er også et slags romersk prosjekt i den forstand, at det er ikke gresk hvor man må følge naturen, unntatt selvfølgelig som begavet arkitekten forstår at kontrastfenomenet er vesentlig. Så pipen, som dere her ikke ser, den er laget i steinblokken, og den står på bakken. For at de utkragningene med klart modellerte betongplan skulle ha en forankring. Altså denne tosidigheten mellom sten forankrer seg til et sted, som Frank Lloyd Wright sier at jeg ser som det sterke, så ser jeg at ilden, den brenner inne i fjellets dyp. Og da snakker han altså poetisk om peisen, og om pipestokken som går opp som en vertikal, som alt hekter seg på. Så pipestokken forankrer seg til naturen, til steinen, mens altså den moderne tid er uavhengig. Og da forstår du at det er materialet som gjør det. Det er en historie, men det er litt lille Frank Lloyd Wright, han var en knøttelig fyr uten stor hatt, de gjorde det til en kappe, han er ikke elegant og bevisst, hadde masse damer, det var ingen som forstod noen sin, men han var altså en ekstrem rundbredder. Og så litt sånn tilgitt, han er jo kunstner. Han gjør liksom ikke så mye når liksom kunstnerne bryter de moralske og samfunnets og matematikkens grenser. Dette er altså en arv da, fra 1800-tallet og individualisten. Skapende mennesker. Hvor det? Arbeiderne hadde laget, unnskyld. Hvordan bygger lyden i bygget? Det vet jeg ikke. Hva tenker du på? Jeg tenker at det ligger over en foss. Åh, slik, ja. Aha, nei, slik, ja. Nei, det kan jeg tenke deg. Det er støy. Det er støy. Masse større. Jo da, det hadde man jo i vinduene da, ikke sant? Men du fikk jo termopanvinduer sånn at det var en konsekvens av at naturen ikke må være påtrengende lydmessig. Men det interessante er jo at arbeidene støtte, dette var jo vanlig forskallingssystem, og de torde ikke å ta bort forskallet. Hele reisverket. Fordi at de var helt sikre på at de ville falle sammen. Og da tok det der lille knerten, så tok han hammeren selv og løp rundt og tok alle støpelementene, alle forstøtningene, og beviste at det stod. Så det var mange utfordringer. Og glasset ble også allerede i Bauhaus, som dere vil høre om, 20-tallet med funksjonalismens på en måte eksperimenterende innføring. Glasset ble sett på the transparent element. Altså, glasset var jo da et resultat av en byggeprosess, en enkelt prefabrikert byggeprosess, men det ble et estetisk moment ved at det lukkede rom ble borte. Ute og inne smeltet sammen. Ikke minst ved speilingen som et viktig element. Som dere ser her, et tilfeldig valgt hus som jeg laget, hvor du har curtain-vålen, altså teppeveggen, omkring det indre bærnesystemet, som er i betong eller i stål. Denne curtain-vålen speiler jo eksteriøret, og bygget forandrer seg med årstidene, og den forandrer seg med dag og natt. Mens om dagen så speiler den jo selvfølgelig uterommet og forsvinner. Så det huset er der ikke. Det er der ikke som sted, som et avgrenset sted. Naturen speiler seg i det og går innover. Så forstår du om natten, så er det jo interessant at det samme skjer. Det er det innerommet som åpner seg utover. Fordi lyset selvfølgelig gjør at innerommet kommer ut. Og slik blir dette et prosjekt, et estetisk prosjekt.
Frank Lloyd Wright, nei, unnskyld, Mies van der Rohe, sier at the line of the force and the line of beauty being one. Altså, the line of the force, selve krefteløpet i en konstruksjon, og skjønnheten i arkitektur, det er det samme. Da ser dere hvordan det teknologiske, det strukturelle, det vi kaller det konstruktive element, blir det værende og det viktige i den estetiske debatt, i arkitekturestetikken. Og den førte til at da jeg begynte å studere, så var det en ting jeg skulle lære, altså vi studenter skulle lære, det er teknisk ærlighet. Det blir et moralsk imperativ til slutt. Du skal vise konstruksjon. Skjønner du hvor interessant det er? Og dette frie rommet som glasset muliggjorde, en ledende vegg som ble et måte å organisere rommene på, dukket jo opp over hele Europa som samtidsprosjekt, sånn som konstruktivismen i Sovjet, eller i Russland. Den frie arkitektur, basert på industriprodukt. Du ser at dette ser ut som en tungindustri. Det ser ut som en fabrikk hvor du har uendelige linjer og kollisjoner. Og dere aner vel, hvis dere kan litt om den modernistiske debatt, så aner dere hvor ordet dekonstruktivisme kommer fra. For denne stilen rundt 1918-1920 blir kalt for konstruktivisme. Og den ble det presentert som et resultat av den russiske revolusjon, kommunistiske revolusjon. For husk nå, borgerskapet dominerte 1800-tallet, bygget opp kapitalismen. Men de måtte jo ha arbeidere i disse fabrikkene sine, som er det neste holdningsdominerende klasse, eller skikt, på 1900-tallet. For arbeiderne slår seg sammen omkring det første ordet, eller andre eller tredje ordet, av den franske revolusjonen. Det er frihet, likhet og solidaritet. Det kollektive frihetsaspektet. Ikke sant? Som den polske revolusjonen, altså som førte Fløyelsrevolusjonen på 80-tallet, med solidaritet som et eget politisk prosjekt. Det er arbeidende. Og det ser ditt arbeidende, industriarbeidende, direkte resultat av kapitalisme. Det er de som jobber i fabrikken, som da blir bevisste sin makt. Og hva fører det til Europa? Jo, helt nye politiske systemer. Kommunisme, sosialisme. De som nå er døde, fordi borgerskapets ideal, de har hoppet over hele solidaritetsfenomenet, tilbake til 1800-tallet og tatt individualisme i det vi kaller for post. Modernisme. Det er den perioden vi lever i. Dette skjedde rundt 1960-70-tallet. Så dere ser, de bærer arven fra den franske revolusjonen og den industrielle revolusjonen videre inn i vår tid. Og det gir seg øyeblikkelig utslag før Stalin kom som diktator og bannlyste konstruktivismen, og de måtte lage såkalte Stalin-klassisisme. Som er maktretorisk, og sammen med Mussolini og Hitler, som er de siste store rettsfulle framtrekninger av enevelstanken, fører da til en undertrykkelse av alt hva som er moderne, fordi det moderne uttrykker frihet. Dette er jo, gjør hva du vil, er det ikke. Men altså med rekvisitter fra fabrikken. Denne mobilitetstankegangen, denne fullstendige, kan du si, frihetstanken, det åpner opp, når jo da nærmest komiske topper i 1960-70-tallet. Hvor det ikke bare var slik at man skulle ha en by som ble gjennomborret av veier, autostrader, sånn som Le Corbusiers moderne by, hvor du på en måte sier at du skal sove der, du skal handle der, du skal ha industrien der, og dette kan dekomponeres, akkurat som et hus som er åpent i alle bærekanter. Og det avgjørende da, for at dette skal bli en helhet, en enhet, er kommunikasjon, altså er det fra dem i mellom. Du forstår det ene gir det andre. Så du har altså en moderne by som er sprengt i bokstavlig forstand,
på kommunikasjon. Du får store supermarkeder utenfor bykjernen, og bykjernene dør. Fordi du baserer deg på bil. Kjører ut og kjøper av. Og dette har vært kampen de siste 20 årene om å føre liv tilbake til sentrene. Folk må bo i sentrene, husker sikkert denne debatten. Og det er en sånn rekyleffekt av det åpne rom i byplanen. Vi radius, folk sier som omgjør dette eksistens. Året, det er den åpne by, den moderne by, basert på bolig, flåtehus, høyhus og alle disse tingene igjen. Men til slutt laver man en walking city, som engelskmennene, the Archigram Group, laget, som vi ser her, hele byen beveger seg. Den går, og innvendig så går det jo ikke, for det er bare rulletrapper og rullegater, og så går byen som et kjempeinsekt. Da aner dere at grensene for denne fortolkningen er nådd. Og det er da det samme som rokokotin, svanesangen på tanken. Du kan ikke nå lenger. Du kan ikke tøye strikken lenger. Når man laver altså idealbyer som går av seg selv. Men dere forstår, det er en logisk videreføring av alt det som har gått for. Vel, dette var bare et raskt innblikk i at 1800-tallet, med på slutten av 1700-tallet, de to viktige revolusjonene, ga premissene på vår egen tid. Og hvor nettopp kapitalisme, eller industrialisering, med borgerskap og arbeiderne, la premissene for det politiske system, og med jernbane, fly, og til slutt alle disse telefonene, eller hva vi har for noe, den frie kommunikasjon, som igjen innfører individets rettigheter til fullstendig overheten. Alt dette lå som en kime i 1800-tallet. Det er det premissene som 1800-tallet la for 1900-tallet og 2000-tallet som har gått. Og som debatten fortsatt går om. Det er jo interessant når arkitekter, almenlige unge arkitekter, lager en arkitektur som er hvit og som ser ut som er parafrase over funksjonalismen, la oss si rundt 1920-tallet, og de sier dette er moderne, dette er vår tid, men hvis dere begynner å telle år, så er den faktisk den ideen 100 år gammel. Tenk litt på det, snu litt på den tankegangen. Hva er moderne? Ja. Og postmodernismen, som nå begynner å bli interessant med stor utstilling, Victorian and Albert Museum, og som jeg var midt oppi og skrev bøker om Jan og Jon, og det var en ekstrem frigjøringsperiode. Også når de alt stiler, vi kunne ta stiler som vi ville, sette dem på huet, lave korintiske kapiteller i neonlys, og søyler i pappmarsjé. Hei og hopp, mor og vare, alt sammen. Det var en frigjøring basert på at du kunne gjøre hva du vil, også kose deg og slafse i hele arkitekturhistoriens skattekasse. Så ble det slutt. Med at nå skal man bare ha fra den moderne perioden, hvor du får dekonstruktivismen, som tar tak i konstruktivismen på begynnelsen av 1900-tallet. Man skulle dog holde seg innenfor vår tid, og ikke begynne med greker og romer og romer som postmodernisme. Så det er lett å forklare disse utviklingslinjene, og det vi da lever i nå, hvor alt er likegyldig, altså bare legge litt vekt på å si likegyldig eller likegyldig. Hele vårt politiske prosjekt, hvor alle marginale grupper i samfunnet blir betraktet som likeverdige med det store gross. Det være seg barn, homoseksuelle, kvinner, hva det nå enn er et resultat av det moderne prosjekt, som da er et postmoderne prosjekt, har tatt fart særlig etter 1960-tallet, hvor vi ikke hadde den kollektive russiske arkitekturen på alt skulle være prefabrikert, som også er et resultat av industrialiseringen. Så hopper vi altså, som sagt, bok over dette tilbake til 1800-tallets individualisme, og hvor alt, både politiske prosjekt og arkitektoniske prosjekt, er likegyldig.
Og du får da et prosjekt innenfor moderne arkitektur, dekonstruktivismen, sier jeg på 90-tallet, hvor du har det åpne rom som også forstås som det eksploderte rom. Diagonalene som går i hverandre. Ikke rutenett engang som ordner noe. Hvis dere forstår det. Og derfor så er, som dere ser i all moderne arkitektur for tiden, så skal alt være diagonaler. Alt skal være diagonaler. Det er rester av det. Operan vår kunne ikke blitt bygget for 30 år siden. Med hele temaet med store diagonaler som skjer der. Lambda med knekking, det hadde vært aktuelt for 30 år siden. Fordi diagonal er en dynamisk form. Som jeg snakket om barokken, ikke sant? Man vet ikke, går den ned, går den opp? Ah, vi gjør begge deler. Og denne tvetydigheten, denne grensesprengigheten, det er det postmoderne og det moderne prosjektet. Det åpner rom for tolket liv. Men altså, som historiker, så vet jo jeg at jeg kan bare sitte og vente rolig og stille, så kommer nok klassisismen bak igjen. For slik er aktio, er reaktio i arkitektur. Derfor gir det dere en frihet til å gjøre egentlig hva dere vil. Men dere blir veldig, ganske sikkert, ekstremt påvirket av det lokale arkitekturen. Og dette med innføringen av datategning, hvor dere kan arbeide helt avhengig av fingerkraften, fører jo da til det jeg kaller for en boblearkitektur. Alt svinger over og rundt i hverandre. Altså selve arbeidsredskapet gir frie muligheter. Så det er en grensesprengning på alle plan, men som hadde kimen sin på alle. Men la meg nå sette strek for det er selve hovedtemaet i hele vårt forelseserie. Og gå tilbake til 1800-tallets egne lokale, kan du si, særlig. Og da begynner vi tradisjonelt med landskapet. Nå var landskapet romantisert. Altså landskapet var romantisert. I den forstand, roman betyr jo fiksjon. Fiksjon. Landskapet var ingen realitet i forutsetningen i livet, men det ble sett på som et opplevelsesaspekt. Det gjorde også i antikken, dette er et trekk som man kjenner. Men landskapet ble nå ingen alvorlig hindring for noe som helst. Det ble et sted for opplevelse. Og ordet romantikk, naturbegeistring, tilbake til naturen, begynte allerede på 1700-tallet med Rousseau og Voltaire. Fortsatte på 1800-tallet med den engelske hagen, den engelske parken. Og hva var forskjellen mellom den engelske parken, den franske og den italienske? Dette har jeg altså forelest om. Hva? Vannet var... Du fokuserte på vann. Hvem? Italiener. Ja, bekken. Altså bekkefarer, det er jo et tema, ja. Men hva var den forskjellen på den franske og den engelske, da? Ja, de betoner. De studerte landskapets eget språk og betoner. Det er den engelske hagen. Og det fører til en fjernhet, landskap er der, og dessuten et melankolsk moment. Det er at naturen overtar og er overordnet menneske. Det er ganske interessant at man hadde veldig tro på mennesken med kapitalismen og med industribyggingen. Men samtidig hadde dette melankolske med naturen som til slutt overtar og som vi skal dyrke til, eller romantisk. Det er altså, som du husker, det er individualistens kunstnerens verden. Vi får turistforening, vi får aristokrati som ikke sitter i slottene sine i England, drar altså opp en fiskelaks i Norge, ser på fjellene i Isedal, fjell. Dergeland som skriver om at Stella, en kvinnefigur, hennes hofter, ser ut som måkevinger. Jeg vet hvordan han har greier å si det. Men altså, til en gylden dakk, all natur, går på naturens egen kvalitet, og hva er grunnkvaliteten i naturen? Hvorfor ble den så ekstremt fokusert på 1800-tallet, helt fra slutten av 1700-tallet? Hva er det naturen er? Hva er naturen? Hva synliggjør naturen? Frihet. Det
det vokser og gror som den vil. Altså rett i blink på stikkordet. For derfor blir naturens egne vekster blir et bilde på den individuelle frihet. Og som alltid naturen var brukt som og forstått som, også helt siden vi kjenner det fra romertiden, at man dro ut i naturen med sitt hus og sitt villa, og hadde der friheten. Og arkitekturen skulle avspeile det med søylerekker ut og med store vinduer som brakte den inn. Og som Cicero sier, altså det beste og det eneste man trenger når de eldre, det er et bibliotek og en hage. Du som gir tanken. Når det gjaldt, nok om det, når det gjaldt av byformingen, så er det ganske typisk at man får ikke bare som i renessansen, rutebyen, den sentraliserte byen. Ikke som i barokken, den franske barokken med sine store akser. Ikke bare som i renessansen, den geometrisk avgrensede parsellhavet, men man får alle samtidig. Ikke bare den organiske middelalderske byen, ikke bare rutebyen fra grekerne og fra renessansen, ikke bare aksebyen fra barokken, man får alle samtidig. Er ikke det individualisme, så vet ikke jeg. Og hver av bydelene som var ulikt formet, skulle da være et svar på ulike funksjoner. Man ser altså for seg at aksebyen er hovedstadsfunksjonen. Bare gå til Oslo. Er ikke nettopp Karl Johan, Sankt Olavs gate og Håkon Syvendes gate det? Jo, de monumentale aksene fra det barokke konsept passer for sentrum. Så kan du dra opp til Ullevål Haveby, hvor alt slynger seg romantisk, nærmest som i en middelalderby, de lager kunstige høyder og svinger på gaten for at det skulle være et overraskende moment. Jo, det er middelalderby. Så går du til Grünerløkka, hva er det for slags by? Jo, det er en pionerby, hvor du har bare ruter og rutenett og tar bort noen av kvartalene, og der laver du park. Hvor det er Vryhus Park, eller Vryhus Plass, som det heter, eller Birkelund, du bare tar bort sånt, men det er rutenettet som er bestemt. Og disse blandes, sånn som i Oslo, hvor hver bydel har sine trekk. Og 1800-tallet er Oslos, kan du si, virkelig bydannende periode. Altså et eksempel på at byplanleggere, også vi skal se etter hvert arkitekter, velger stiler fra historien som passer til de ulike urbane funksjonene. Hovedstadsfunksjonen, bofunksjonen, industrifunksjonen, og så videre. Illustreres eller svares på med hele det historiske vokabularet. Og vi snakker nå om at stilene skiftet nå nærmest mellom 20-30 år. Altså nå i vår tid skifter de jo hver 14. dag. Så det har noe med komplikasjoner å gjøre. Men stilene skiftet i premodernismen tilbake med 100-150 års mellomrom. Så går det fortere og fortere og fortere og fortere. Det er også et moment man skal ha med seg. Og når det gjaldt arkitekturen, eller bygningene, så var det altså stilblanding. Som dere ser her, og nå har dere fått et skarpt blikk, noe jeg skal sørge for å spørre dere om, til alle eksamener og quizzer som kan fremlegges for dere. Hvilke stiler har dere her? Hva er det? Gotisk vue. Hva? Gotisk vue. Ja. Hva er det? Hva er det? Ja, men hva er det for noe? Det er en dragebjelke i hvilket materiale? Stål, jern. Og dermed så har du på en måte hele den romantiske og klassiske tradisjonen kombinert med den nye materialet som skal være. Hagebergsbue. Så altså når vi holder oss til disse små kubene som jeg har introdusert i boka, og som jeg gjentar her selvfølgelig, så er stilen at det er den samme problemstillingen, altså samme kuben, men den kler seg i forskjellige drakter, og dermed illustrerer stilforskjellen. Og her har du stilblanding, som det man ønsker. Hvorfor har du stilblanding? Hvorfor er plutselig på 1800-tallet alle stilene likeverdige som inspirasjonsmateriale for arkitekter? Ja.
hver mann sin stil, kan man si. Dere ser hele det moderne, postmoderne prosjekt ligger i dette, selv om vi gjør det på en annen måte, ikke sant? Vi kan gjøre hva vi vil, alle mann. Forløpig var det jo snakk om alle mann, da. Kvinnene kom med Margareta Thoresen på 1870-tallet som den første kvinnestudenten, men det er en naturlig utvikling. Det, det skjer ikke på 14 dager, men det skjer over prosessen at alle grupper ligger der. Det interessante er altså, som dere forstår, at man kan få en slags oversikt over Europas holdnings- eller politiske utvikling ved å bruke vårt fag som illustrasjon, som dere nå ser. Og det har å gjøre med at arkitektur lyver ikke, formgivning lyver ikke. En avhandling, en bok, er skrevet på forfatterens premisser hvor han velger sine bok. Men det er bare arkitektur ligger der. Lyver ikke. Kan ta på den. Og med en viss tolkningsslingringsbånd, på feil selvfølgelig, men den ligger der. Og derfor er, må jeg si til dere, ekskursjoner viktigste bevisningsform man har på en formgivningsskole. For der blir hver av dere konfrontert med realitetene, usensurert av lærerne. For jeg velger ut det som er mitt poeng. Dere får ikke se av de andre. Men når dere er ute på ekskursjon, så ser du alt sammen. Så man kan si, nei, jeg er ikke enig i det der, for du ser jo det. Dere blir konfrontert med realiteten. Greit nok. Og når de har byggeoppgaver, så husker dere nå selvfølgelig krystallklart at jeg sa for middelalderen, det er det tre bærende byggeoppgaver. Det er altså, det er jo ikke to bærende byggeoppgaver, det er kirken og borgen. Hva er det tredje? Det synes jeg ble usikker. Ja. Som er bærende. Det finnes masse andre. Skur og boliger og rådhus og alt mulig. Men de bærende, som på en måte hvor arkitekturløsningen risles ned som inspirasjon for alle de andre, altså de overordnede, er når det gjelder middelalderen, så er det borgen, klosteret og kirken. Det vil si at det selvfølgelig finnes flere. Dere forstår at dette er en knankeundervisning som jeg betyder. Og der så får du renessansen, hvor det er få andre, hvor det er særlig vektlegget Vigeland som dukker opp, som er nytt. I barokken så er det fortsatt kirken og det store slottet som er de førende hvor alle små borgere laver interiøret som på en måte en avspeiling av seg. Ja, og til slutt rokokken. Det er bra å se på disse her overklassearkitekturen fra den tiden. Så er altså den i den lille målstokk er avspeilingen. Det som enhver sosiolog sier er høytradisjon og lavtradisjon. Høytradisjon der premissene settes, var altså den katolske kirke mot reformasjonen og Ludvig den 14. Og så rister alt ned til lavtradisjonen, som tar opp noen motiv. Så har du 1800-tallet. Nå er kirken og eventuelt slottet, som er mer eller mindre borte. Vi bygde jo et slott her i Oslo i 1840-50-tallet. Men det var jo helt kopi, mer eller mindre, av Versailles. Stilisert svar på det. Men dere forstår, hverken slott eller kirke er nå førende byggeoppgave. Kirken blir en av mange. Det som gjennom Europa nå har dominert i alle forgiveres innsats gjennom 1000 år, blir nå en liten byoppgave. Nå er det borgerskapets arkitektur som dukker opp likeverdig med de tradisjonelle byggeoppgavene. Og det er altså kirke, forretningsbygg, kulturbygg og jernbanen. Jernbanen er jo et resultat av den industrielle revolusjonen, og opprettholdes og utvikles på grunn av kapitalismen. Kulturbygg er borgerskapets behov for museer, teatre, det som tidligere var formålet på aristokrati, ble nå fordelt ut. Men det henger igjen i stilen, sånn som på Nasjonalteatret, som er en slags barokks rokokostil, som om det var hentet fra et slotts. Slottsinteriør fra 1700-tallet. Så det med kirke, forretningsbygg, kulturbygg og jernbane er på en måte de alle, og forretningsbyggene ikke minst, kvartalshusene, som nå, dere kan gå i Oslo sentrum og se på hvordan de er, det er liksom
2-3 etasjer bundet sammen med svære buer og glassfelt og bord. Og så er det da boliger på toppen. Enten er det bøhmisk stil, eller barokk stil på bøhmisk vis, eller så er det på fransk vis, eller så er det på hollandsk vis. Men de har en grunnstruktur som er svære buer i første etasje. Hvorfor er det det? Hvorfor er det digre buer i første etasje? Hva som skjer i første etasje? Ja, det er å vise frem varene, løfte på skjørten og vise frem varene. Det er det som er poenget. Det er handel som er poenget. Eksponere varene til publikum. Og hvor legger du inngangene til disse kvartalshusene? Hvor er den prefererte inngangen? Hvor er det flest folk? Ja, der er det jo inngang for å komme inn, men hvor er det prefererte? Hjørnet. Hvorfor er hjørnet ditt? Bare gå i Oslo sentrum, så ser du svære momentale inngang på hjørnet. Hvorfor er det det? Ja, der er masse mennesker, og hva skal kapitalismen og handelen gjøre? Fange kunder! Og dette utvikler seg jo videre til hele reklamebransjen og alt hva det er, ikke sant? Altså, det er bare så viktig å få tak i noen stikkord for å forstå hele utviklingen videre for dere. Og nå er det altså en mangfoldighet i det. Jeg vil bare forsøke å introdusere et stikkord for dere. Nå snakker jeg om det lokale 1800-tallet, som jeg kaller schizofren. Det er dessverre et ord for tiden som ikke er noe særlig hyggelig, fordi det er brukt på en person som dermed blir utilregnelig, selv på som utilregnelig. Jeg bør ikke nevne navnet hans. Men det schizofrene betyr at han dobbelt personlighet. Altså Mr. Hyde, Mr. Jackson, denne schizofrenien er nærmest at borgerskapet går ned i spagaten. For det er, har en fot i den gamle verden, aristokratiske verden, og en annen fot i den supermoderne verden. Og den supermoderne verden er det at de bygger opp bedrifter, altså lever av jeans, altså bygger opp, laver knotter til biler, Gud vet altså. Men det snakker de på at inntallet helst ikke om. Man skal ikke snakke om penger. Er udannet. Men man skal derimot sørge for at ens datter lærer å spille flyt. Aristokratiet som borgerskapets kultur er det viktige. Samtidig som du egentlig tjener penger på underbukser. Eller fiskekroker. Men de er ikke så beste tema i en dannforsamling å konversere om. Altså du har på en måte at de på den ene siden vil leke aristokrater, og på den andre siden vil være effektive modernister. Det er å være schizofren. Og det ser man da øyeblikkelig i vårt fag som avslører alt. For eksempel et prosjekt til verdensutstillingen i 1851, tror jeg. Det var det fra andre i Østrike, men det er en verdensutstilling. Hvor du ser det moderne, det nye, er hele bygget. Med altså dragere og konstruksjoner og jern og glass. Og så smekker man på en tradisjonell fasade. Skjuler den. Og den er i Tudor-stil. Med adelsvåpen, med flaggborg, alt mulig, så borgerskap ikke skal føle seg tusjert. Dette er noe som går rett inn, som det heter. For det er de vant til, er fornemt. Mens jern og glass er vel mye brobygging. Dermed så får du en fasade og en bakgrunn. Og en realitet. Noe som ofte er blitt sagt. Være et angrep på viktorianismen, holde fasaden, men har liksom the brothel in the neighborhood. Det er kanskje å trekke litt langt, men altså stikkordet, denne tvetydigheten, er viktig å legge merke til som et lokalt 1800-tallsfenomen. Og det blir debatt ut av det. For eksempel så laver man en kirke som ser ut som et hundehus, og lager altså en fasade som ser ut som en katedral. Det blir da en debatt om moral, og i særdeleshet når man laver en kirke, at man lyver, ikke sant? Man laver en flott fasade, og så er det bare et hundhus bak. Det er løgn, og det strider mot de kristne sannhetsprinsippene. Forstår du? Det var masse debatter om dette. Men det er jo en god og gammel idé, hvis du så på barokken, med de store fasadene som gikk gjerne 4-5 meter over selve bygningen som ligger bak. Og hvis dere drar til USA, så ser du disse her
saloonene, altså disse her cowboybyene, husker dere? De brede gatene hvor det er sånne baller, sånn som dere ser der, den ballen der, farer og blåser gjennom ørken, og så ser dere svære skjermfasader, hvor det står saloon, bank, og så er det små rundhusbanker. Så ideene kommer mange steder fra, og gir altså en slags betoning av det som er mitt hovedpoeng, at du har en schizofren debatt, altså en debatt om sannhet i arkitektur. Og når man bruker altså en kappe som er fra historien, og så er interiøret helt modern. Når man da sitter og spiser, så slipper man utgiftene til tjenerskap ved å være modern. Ja, fisken kommer på en liten jernbanestasjon her. Går rundt, sånn. Og så er det bare når dere hopper åpne hvis all maten blir servert, sånn, på følgerskapet. Men ser, ja, man ser jo disse her, sånn. Men dere ser, fortsatt ligger altså fisken på et rokokkofat med rokokkosausene og med blonde rundt det hele. Ja? Vet ikke om jeg har sett filmer fra 1920-tallet, hvor det ringer en telefon. Damen løper da, med sitt svarte hår, med slitt sånn, med bæren i kjole, men alt er nys rundt omkring, og hun løper til telefonen. Hvor er telefonen? Jo, det er, hun løper mot en dukke med stort skjørt, tar opp dukken og sier «Hello!» Det er i stikkordet det jeg snakker. Og jeg sier ikke at det er feil, jeg bare sier at det er en måte å tenke arkitektur på, hvor ut og inne er forskjellig. Og dette er det postmoderne, dette dukket opp på 1970-tallet som postmodernismen. Det kan se ut som, men det er egentlig ikke. Ja. Vi gir pokker i realities, eller som en Zaha Hadid, en av de store dekonstruktivistene, en kvinne, en flott kvinne, som lager oss en abstrakt arkitektur, sier «I give them in function». I want to play. Tror du? Det vil ha mange sier er amor, altså. Og dermed er jo debatten gått. Men det er altså en måte å tenke på, og som bare gjør, jeg vil si, når man først har friheten, så får du pokker meg ta det ansvaret, ta det alvorlig, og ikke bare kopiere kollegene og damebladene og arkitekturbladene, men tenke sånn at nå kan dere gjøre hva dere vil. Det har blitt veldig uniformert for tiden. Når du slår opp... Som jeg har sagt til dere før, slår opp Aftenposten med intervjuer, ja. Så sitter Pia Raff, eller Tutta Null, sitter da der selvfølgelig med sin urtete, og med sin sjal, så det er en Buddha-statue siden for Tutta, hun reiser selvfølgelig, og resten er hvitt. Alt er hvitt. Sofaen er i hvite horisontale flak med runding på, som bare flyter rundt, og alt er glass, og alt er stål, alt er hvitt. Står det en vase med en blomst, kanskje. Det er Tuttas designverden. Og så ser du neste dag, så er det samme. Neste dag, så er det samme. Neste. Det er en uniformering som er farlig. Derfor er det veldig godt med litt postmodernisme igjen, og det er typisk at nå begynner den å røre på seg. Først museumsverden, så ser du plutselig at Dagens Næringsliv skriver 4-5 sider om The Memphis Group, som var altså 1970. Innført alt slags merkelig rare former. Og jeg skal skrive den, glede meg til å skrive den kronikk i Aftenposten om postmodernismen, for jeg var rett oppe og skrev bok om det, og den var selvfølgelig lakserød. Underbokserød var boken min om Jan og Jo. Den fikk for øvrig av bokhandelprisen for årets vakreste bok, det ville den aldri ha fått nå. Så altså, vi følger motene. Men mind you, Tua Røff, som hun der sitter, henslengt med sin urtete, i det hvite greiene, er en svalesam. Bare antydelig for dere. Bli rustike, for jeg bare sitter sånn, så venter jeg på barokken. Den kommer. Kanskje med dere, hvis dere greier å være frigjort. For eksempel, en trikk som går på elektrisk, den må for guds skyld se ut som en hest. En seng må se ut, og det var jo et svar på overfolkningen som måtte ha sin praktiske forordning. Må, når den er slått sammen, se ut som et barokkskap.
et fengsel som er meget effektivt, det vi kallte på Philadelphia-systemet, hvor du kunne spare alle vaktene, for alle satt der og så inn på alle fangene med store åpne rom og med åpne gittere til fangene, ikke sant? Så du kunne sitte av full kontroll hele veien, meget effektivt, moderne, sentralisert. Men en ramme rundt som ser ut som en middelalders borg. Hvorfor? Jo, fordi de der ute, nemlig borgerskapet, skulle punkt 1 ha følelsen av at disse fangene virkelig var innenfor murene. Ja, innenfor murene, nå har de jo murer fortsatt da, men det er mer brukt sånne elektriske ledninger som du ikke ser. Ja. Så du skulle forsikre borgerskapet om at utyske innenfor ikke kom ut. Og du skulle advare borgerskapet om at gjør det noe gærent, så kommer du innenfor hvor terror and gloom er det som dominerer miljøet. Og det står da skrevet over hovedinngangene med tunge mur. Og dere behøver ikke gå langt. Det er bare å gå på Grønland. Hvilket fengsel har vi der? Botsfengselet. Og hvordan ser det ut da? Det ser ut som en middelalderborg. Med krenereringer og borger og murer og alt mulig. Helt middelalderborg. Ser det ut som. Og innenfor så har man det moderne amerikanske systemet med den store hallen i flere etasjer med gallerier og med åpen reiling til fangene som gav full oversikt. Ja da. Det er bare å gå til Grønland, som sagt. Så ser dere altså at den middelalderborgestilen som vi har snakket om, passer til den funksjonen. Altså den slags visuell funksjonalisme. Ja, det er noe av det beste programmet jeg har hørt om arkitektur noensinne, var en fange, som vi intervjuet i NRK, hvor han sier, han var ekstremt talefør, antagelig så var han en studiestrupp, han var sånn litt av lykket å snakke ut fra det, og han sier at det verste stedet jeg blir innsatt, det er sånn, er det heter det, Gardermoen, Huppemoen, jeg vet ikke, sånn moderne fengsler, hvor fengselspatientene nærmest går ut med sykehusutstyr, og hvor jeg ikke ser, hvor jeg liksom får støt, ikke sant, hvis jeg prøver å komme utenfor rekken, som gir meg inntrykk av at jeg er et slags medisinsk tilfelle. Det er det verste. De glatte, hvite, hygieniske, hvor alt er på plass, det er det verste stedet jeg er sånn. Men mye morsommere, skjønner du, sa han, å være i botsfengselet. For det første så blir min status som fange opphøyt. Jeg er virkelig fange der, altså. Og det er jo det jeg er, for jeg er jo bare med styrenstrøm. Fantastisk. Og dessuten, sier han, så kan jeg titte ut av sånne gotiske vinduer, og så kan jeg se tårnene, og så kan jeg innbilde meg at jeg også er borgherre. Forstår du? Det er the essence of architect. Beste forelesning jeg har hørt noen siden. Jeg stopper bilen, jeg kjører, jeg stopper bilen på døren. Men, nå er vi altså innom dette tema, stilene som visuell markering, illustrasjon og ulike. Brukt i moderne arkitektur som biblioteker, dette andre hvor du har bibliotekaren sitter her og full oversikt over studentene, er veldig morsomt, de som storebror ser det. Det var helt ned til de minste detaljer. Dette er en luftegård, skjønner dere, som nå er revet, jeg vet ikke hva det var for meg, men det er altså en luftegård. Der går vaktmennene rundt, og der lufter de seg. Dette er på en måte et moderne, sentralisert system. Vel, vi er over til andre funksjon, teatret. Det var inntil 1700-tallet bare aristokrati som hadde teater. Prinsesser og prinser var elendige skuespillere og spilte ditt og spilte datter på teaterskjermen. Det ble laget av komponister og skuespillforfattere egne for aristokrati. Og aristokratiets svanesang var altså barokken og renessansen. Nei, unnskyld, barokken og rokokken. Hva gjør borgerskapet når de da skal bygge nye teater for seg selv? Jo, de tar med seg slottsarkitektur.
som er meget fornem. Og slik blir det et nasjonalteater som er en rokokko-salong. Han sitter der, hestesko, titeskap, og noe sånt. Er nærmest bare tatt ut av slottsarkitekturen og bygget som en systemlig ting og åpen for borgerskap. Hotellene var det samme bygget som svære slott, men du må betale for å bo på rommene. Du kan altså være på en måte greve for en dag. Og her kan du være hoff for en dag. Og derfor så var det å kleses til en teater eller operaforskning. Noe av scenografien. Fordi scenografien, eller kan si at teaterstykket, stoppet ikke med pausen. Nei, det var da den begynte. For da tikket de på hverandre. Hør du? Dette henger igjen fra aristokratiets verden, så borgerskapet kler seg i. Men de må betale for å komme inn. Det snakker man helst ikke om. Men de må. Og så er det hele denne at man kler seg fortsatt henger igjen. Dere får helt sikkert en puls hvis dere skal på Nasjonalteatret at dere er fattig for mange flekker på den dongeribuksen. Altså da går dere veldig langt da, så dere skifter dongeribuksen kanskje. Og noen kommer tvers over seg på mørk dress. Og så er det nypudrede damer, det tar seg oldemors perkjede og så videre. Ikke sant? Alle kler seg til det resten av den takken. Det er hoffet som gjør seg til for kongen. Og teater er nærmest en biting fra altså barokken. Og dette har vi allerede kommet inn på. Det er jo sykehuset bygget som kloster i bysantinsk stil. Dette ble bygget i 1840-50-tallet i København. Sykehuset. Så altså det med kirken som du møter og direktøren og overlegen på hver sin lærtsats garanti for sikkerhet som da har tradisjoner tilbake til den kristne verden og kloster i klosterens ivaretagelse av det syke. Så det er plutselig kirken veldig viktig. Det er jo ikke viktig med kapell på teater. Men her hvor du trenger omsorg så blir det religiøse momentet betonet i arkitekturen. Og så er det selve kirkehuset. En stor datidig Le Corbusier, nemlig skinken. Det andre bemerker dere. Han har tegnet, man nesten må si at han har tegnet, det kom studenter fra Europa og studerer vårt universitet. Det var jo en som heter Grosje Nordmann, en tredjegangs arkitekt. Det må du si til noen av mine kolleger som har skrevet så 20 bøker om han. Han tegnet av universitetet, delte det opp i etasjer og alt sånt, så sendte han det til datidens guru og sa, Schinkel, kunne de se på dette prosjektet? Er de fornøyd? Sånn? Enhver kultur har sine gurur. Og det var Schinkel. Og Schinkel sendte tegnet tilbake med fullstendig omarbeidet. Det var det som ble bevist. Det er noe man har fått bevist for ca. 12-13 år siden, og man fant tegningen til Schinkel. Så Grosch ble det. Så Schinkel, forstår dere da, og nå sier jeg det, var perfekt i det klassiske arkitektur. Kunne alt. Lavet historisk museum i Berlin. Lavet museer og universitetsbygninger i suverent klassisk stil. Og så går han inn i et annet rom for å få et prosjekt fra biskopi og det tegnet en katedral. Hva gjør han da? Han lager ikke den i klassisk stil, men i gotisk stil. Til og med dette er bare et ideeprosjekt, en katedral, hvor alle tårnene som dere ser der, de tårnene er laget i jern, spør jeg. For går de yttergrensen av den gotiske arkitektur og stil indikerer. Og derfor så ble alle kirker i den tiden. Det ble i gotisk stil. Og da kan dere bare spasere rundt i Oslo, se på det Uranienborg-kirke, Trefoldighetskirken. Dette er jo... Nei, jeg har ikke snakket med dere om dere var noen som sa med kjære venner Thomas, du har ikke vært i Trefoldighetskirken med oss. Vi var jo oppe på Hedrem. Jeg angrer ikke på det, altså. Trefoldighetskirken skulle gjøre noe sånn. Og våre tre kirker rundt omkring på landet i Wien, Sveitsestilskirken, ikke sant? Alt er nygotikk. Og hvorfor valgte de den gotiske stil for funksjonen i kirke?
Siden det tar lang tid med svarene, så tar jeg å slutte med solen. Var det at oppløsningen funket veldig bra med de ulike skiftene? Men, ja, jeg forstår du er litt nyinngang nå. Fordi mitt grunnspørsmål er, du bruker og tar stiler for å visualisere ulike funksjoner. Hvorfor tok man gotikken for å illustrere kirken? På grunn av vertikaliteten. Hva? Vertikaliteten. Ja, den i seg selv er viktig, men du kan jo bruke lave vertikale former uten at det er gotisk. Ja. Det var helt riktig det du sier, men det er en ting som jeg må si dere, at hvis dere i en stor forsamling skal få frem et godt budskap, hva må du være da? Du må være velartikulert. Det var du nok sikkert, men jeg hørte ikke hva du sa. Altså, dere må bruke stemmen! Altså, jeg vet dere er beskjedne, og jeg er en sånn der røff sak, og alt mulig, men dere må bruke stemmen, fordi alle skal ha glede av det. For eksempel den lille sideinngangen din med skiktene, åpning i tiden, det er en sånn kommentar til åpne rom, starten. Det er greit, men altså den gotiske stil, for eksempel Pugin sa at hele den gotiske arkitektur, alt i det gotiske er ideal for kirkearkitektur, men han trakk det enda videre og sa for all arkitektur. Det er den nye tidsstil når det er 1840-tallet, etter nyklassisismen, forstår dere? Aktio eller ikke reaktio? Nå skulle du skifte helt om. Det er en slags mini-illustrasjon på den store skiftet fra hele middelalder til renaissance. Så kommer frem nå i raske skritt. Og dette er, ja, hva er det for noe? Ja, det vet jeg kanskje ikke, men det er Skien kirke. Og den ble lagt på den høyeste punkt i Skien. Fordi du hadde ønske om at Skien skulle bli et bispedømme, det ble det jo aldri. Det var liksom den undertanken, men det de gjør er jo navnet Kölner-katedral. På det høyeste punktet dominerer hele Skien, og hvorfor skulle de på høyeste punktet? Det er den tradisjonelle, middelalderske plassering av viktige bygg. Så skulle de ikke på høyeste punktet. Og så oppdaget man jo raskt, eller visste det før man begynte, at der er det kriksand nærmest, så den kirken liksom synker i en millimeter i året, så den er full av sprekken. Det betyr ingenting. Det viktigste var å pøse på med stolper, for den skulle ligge der, med sine to tårn. Og dere kjenner jo de to tårnene som er dyre, at alt dette er den middelalderske tankegangen. I tegn. Hvorfor i tegn? Hvorfor ikke stein? Jo, for alle arkitektene på 1800-tallet i Norge, de gikk og fikk undervisning av professor Hase i Hannover. Og Hannover underviste i nygotikk i den tyske varianten, som var Bachstein. Så dette er en tysk variant som vi fikk til Norge på grunn av at arkitekten er utdannet tysk. Men ikke desto mindre, kirken skulle altså være gotisk. Hvordan kan det da ha seg at posthus i Porsgrunn, der jeg er født, også var i gotikk? Kan dere nå på eget initiativ tenke dere hvorfor? Tenk på, altså, stilene er et svar, må du få det inn. Og ulike funksjoner. Visuell funksjonalisme. Hvorfor er et posthus gotisk? Og nå kommer ditt illustrasjon av det. Det gotiske stil er jo oppløst. Åpen i prinsippet. Hvorfor kan dere tenke dere det? Nå er jeg spent, altså. Er du født på? Hva? Høyt? Hva var det noen som sa nå? Men visket nå. Er du født på posthuset? Hva? Er du født på posthuset? Om jeg er født på posthuset? Jeg er født i Porsgrunn, ja. Der hvor dette posthuset ligger. Nei, min mann. Nei, min far. Ja. Det er for at posten skal ut. Antagelig, da. Ja, nå nærmer du deg. Hva er... Kan du stille det spørsmålet enda, eller svare enda mer filosofisk? Hva er det da posten er? Hva er brevet? Ja. Ja. Og er brevet, hvordan er et brev? Er det tungt eller lett? Det er lett, er det.
Nei, det skal vi se. Det var lett, ja. Det var lett, ja. Og det er komplikasjon, ja. Da var det de brukte i middelalderen for å sende beskjed. Dur. Altså, alt stemmer med at posten, og når jeg bruker et viktig ord, postens vesen er lett oppløst og åpen. Kommunikasjon lett oppløst. Og så sier man, ja, hvilken stil passer da? Den klassiske, kanskje, med doriske søyler. Det gotiske. Så er det da at denne arkitekten og et antikvariat kjøper jeg altså 24 bøker som heter Arkitektur. Hver av bøkene inneholder ulike funksjonsbeskrivelser. Det er ikke arkitekturhistorien, det er funksjonene. Det er boliger, det er konsertsaler, det er teatre, det er posthus, det er regjeringslokaler, alt mulig slikt noe. Og så står det et fantastisk kapittel som innleder det hele, hvor grunnspørsmålet er, hva er boligens vesen? Hva er postens vesen? Hva er kirkens vesen? Det er altså en filosofisk gjennomgang av ønsket om å forstå funksjonens karakter. For dermed etterpå å hanke opp en arkitekturløsning, og på 1800-tallets vedkommende, så er det hvilken stil kan passe, eller en stilkombinasjon kan passe til funksjonen. Fantastisk oppverk, som har å gjøre med en av disse fem faktorene jeg har snakket med dere om, funksjon, form, teknikk, sted og stil. Og hvorfor er da parlamentet som ble laget av Pugin og Ruskin, tror jeg, som ikke husker, på 1840-tallet, hvorfor er det da gotisk Big Ben og det? Hvorfor er det gotisk? Hvorfor er parlamentet, folkeforsamlingen, gotisk? Jeg har jo sagt at det bare er kjerka. Ja da, men jeg har også sagt at kjerka er bare ledende, og så risler det ned til de andre. Og hvilken viktig folkeforsamlingsbygning var i gotisk stil, for det var bygget på 1200-tallet, som dukket opp som en ny funksjon i byen. Hva? Nei! Kirken, den var jo, herregud, fra Jesu Kristi tid, og begynte å spre seg med oldkristen tid. Nei! Hvilken ny funksjon dukket opp som den tredje stansbeskrivelsen i middelalder? I byene? Ja. Hva? Ja, og hvilket hus hadde de da? Hva? Rådhuset! Og hva er rådhuset med sitt tårn? Tenk på det i Siena, tenk på det i Brygge fra den tiden. Jo, det er en folkeforsamlingsbygning. Og hva er det? En folkeforsamlingsbygning. Derfor er det gotisk stil. Nå må dere ha tankesprang. Jeg er sikker på at dere sitter bare i beskjeden og alle har tenkt hva jeg sier. Det er helt greit. Jeg stoler på det. Og det blir jo da nygotikken videre for det med boligen i sveitsisk stil. Hvorfor tror dere at boliger skulle være i sveitsisk stil? Og ikke si at de ikke vet hva sveitsestilen er. Vi ser den overalt. Var det en lukket boligpark? Nei. Åpen. Hva er det som er karakteristisk for sveitsestilen? Det dere ser her, det er de åpne verandene. Det er de å komme ut i landskapet og ha en bygning hvor landskapet sliver inn. Sånn. Tenk på alle våre bondegårder rundt omkring. Det var jo en skifte uten like som skjedde på 1860-70-tallet, både med kirkene og med boligene. Sveitsestilen ble spredt ut over hele Norges land med disse hvite bygningene, hvor du hadde glassverandaer med forskjellige farger, hvor du kom ut og inn og hadde en fullstendig komplikasjon mellom ut og inn. Det er jo den gotiske tradisjonen å takke for. De kaller det sveitsestil, for det ser ut som de gamle sveitsiske chaletene, som har store åpne verandaer, fronten, som er altså en gammel folkearkitekturs tankegang,
og så om dere bare går til de norske loftene, som et massiv kjerne, og så det en krager, en svalgangrum, som laget i sånn utskårende flettverk. Løvsagarbeider, som ble prefabrikert for sveitsisk tid. Ganske morsom oppsats, dette her, tror jeg, det stedet i Oslo, da. Men for det første så har du da lysthuset, liksom 20 meter fra boligen. Hallo. Ja. Hva det de leker da, når de går her og inn i lysthuset? De leker at de i naturen. Den lille havepletten sin. Og så har de med seg samovaren, og så de litt sånn på tur, på mattur og sånt. Og så går de inn igjen. Det akkurat det samme som jeg husker, jeg hadde en grandtante som hver gang det var sommer så, og vinter, så skiftet hun gardiner. Nå det vinter, og nå det sommer. Ikke sant? Du på en måte inni huset ditt, for det jo liten målstort, dette borgerskapet, det jo ikke svære palass, det jo ikke som aristokrati som kan reise på lakselag langt ut i fjellet, men du vil gjerne ha litt natur allikevel. Og derfor så har du den romantiske havet her med den, som han alltid hadde, denne speilglasset, som laget alt sammen enormt, og alt, og samtidig laget alt intimt, så nesen din og inne i den. Der står han med høy plåsatt, helt symmetrisk selvfølgelig, og så tar døtten da skikkelig etter pianotimen, så har de liksom litt stilt opp, og hun kniser litt, men hun får beskjed av fotografen at hun ikke skal gjøre det, så alt er ordentlig og stille, og i det øyeblikket fotografen er ferdig, så hyler litt alle bergerkanter, men poenget mitt er at det er natur, åpningen mot naturen, i naturen, som det poeng, og det en romantisk idé, og for å lave en åpen arkitektur, så laver du altså ikke et klassisk hus med små vinduer, men sveitsisk stil, som en avartigere av gotikken. Så altså, gotikken ikke bare for kirken. Gotikken har mange kombinasjoner, som det heter. Kirken, ja. Rådhuset, ja. Og boligen, sveitsisk stil. Se på leiegården. Dette hentet fra Praha. Se på det huset der. Ja. Her moro å bo. Ja. Her virkelig moro å bo. Se, dette bygget rundt 1901 i forhold til det. 1910-1899-årgangen. Det ligger liksom 10 år fokus, før fokus. Før Le Corbusier kommer med Ville Radieuse og med Lamellbygd og Høyhuset, så bygges det som en svanesang. Så kan man da synes hva som er hyggeligst. Å bo i en lamellbygd hvor alle etasjene er like, og hvor du må vifte med et rødt flagg for å si «Her bor jeg!» til barna som får lov til å leke på plenen foran. «Her er mamma!» som er ut med et rødt flagg. Her behøver du ikke det. For her hver etasje forskjellig. Hver etasje viser de ulike funksjonene. Hansen, Nilsen, Pettersen og Evensen bor der og har vært sitt hus oppe av hverandre. Og da bruker hele stilhistorien. Bare følg meg nå til øyeblikk. Se her, det første etasje. Unnskyld meg. Hallo? Hallo? Sånn. Første etasje. Hva gjør man ut mot gaten i første etasje? Ja, men hvorfor gjør man det da? Hva? Nei. Ja, det butikken. Det nye butikken. Ja? Så der svære åpninger. Hallo? Du, jeg sitter og får det. Jeg ringer deg klokken 4. Ja, det er min sønn som vil si, hallo, pappa. Altså butikker, store åpninger, like åpninger, der skal du leie og skifte. Og så det en åpning som smal og liten. Hva? Det ingen butikk, sier vi. Det må være noe annet, for der også ser du at der går ut en baldakin. Så når du går på langs, så ser du komme en baldakin som bærer konstruksjon. Hva går du inn til der da? Det private. Boligene, som i etasjen på. Straks endrer formen seg for å si, de som gjør han er butikker, og det som er sånn er private bord. Og når du går på langs, så ser du altså fordi den stikker ut hvor inngangen er. Ja vel, så går du opp til Pettersen. Pettersen,
bor i første etasje. Rutevinduer, ikke sant? For det er første etasje. Husker du, med striper, for det er tomt. Ja? Der bor Petersen i et karnapp. Han har ikke mulighet til å gå ut. Herre og fru Petersen må holde seg inne, men du ser hvor de bor. Så kommer Aslaksen i tredje etasje. Aslaksen får plutselig en balkong man kan sitte på. Han blir behandlet litt annerledes. Og vinduene er enkle, viktig nok, men de er store, større enn Petersens. Og han har store, større vinduer, og hele hans leilighet er annerledes med to kanapper og en balkong i forhold til, til Petersen. Så kommer Evensen i tredje etasje. Som dere ser da, har de samme kanapper, man får grunn til å få balkong. Og han med de gjelder foran veldig fine vinduesbekroninger. Så med en gang vi må se, aha, Evensen er flyttet inn dit. Og så har du da, ja, hva skal du si for noe? Hansen på toppen, han bor i tre hus. Er det? Det er et hus. Det er et hus. Og det er et hus. Og dere ser øyeblikkelig hvor det er hentet fra. Det er et smak av hus, hvis jeg tenker meg, som er hentet fra hollandsk. Dette her er en typisk paviljon, og denne som er kopiert av østerrikske slott og paviljon. Og det du ser er faktisk et hus som er delt opp, hvor hver får sin arkitektoniske markering. Ikke altså som i den etterfølgende høyhusarkitektur, hvor alt er likt. Men hver individ får sin markering. Og så ser dere også hvordan dette er med en stor rundform, brer seg ut, samler seg og oppløser seg mot himmelen. Yes. Mener du at det er tydelige glassforskjeller, eller er det bare... Jeg vet ikke. Jeg synes det er like fint alt sammen. Ja, men bare se på de som bor der, det er et helt annet hus, ikke sant? Altså, jeg vil nok anta at det oppstår en del klasseforskjell. Altså, det å bo øverst og bo nederst, det var noe vi ville jo gjerne øvet for utsikt. Nå skal jeg vise deg et prosjekt om 2 minutter, hvor det stikk motsatt i tilfelle, hvor det er finere å bo nede, og hvor det bare går kunstner og fattig foran sitt helt på toppen. Ja? Men da sa du som det leder inn til det private. Hva du sa for noe? I den bygningen der, så er det som det leder inn til det private. Ja, ja, ja. Det er helt, men du skjønner, det der, hva er det? Det er nemlig butikken med inngang på speilglass. Det er speilglass, det er et ikon, men hva er det inngang til da? Ja, portrom. Det hadde du ikke i den første. Du kunne ikke kjøre inn i den første, da måtte du bare gå opp en trapp og inn og opp. Nei, dette er moro, vet du. Og slik var det også kataloger som var lavet for folk som skulle velge bolig. Det ble på 1800-tallets begynnelse, 1830-tallet, skrevet eller laget bøker som var skjemaer over ulike boliger. Planen på boliger kunne være den samme, volymen også, men hver eneste alternativ bolig, altså som klientene kunne velge, som standard oppsett, var i forskjellig stil. Hvorfor? Jo, som det ble sagt, det var Loudot, heter denne engelske arkitekt, det spiller ingen rolle, men poenget er tanken. Det er at hver klient, eller hver som skulle bli beboer av disse husene, kunne velge den stil som passet til hans karakter. Det ble hetende til og med at de ulike stilene, eller husets arkitekt, form skulle avspeile byggeherrens personlighet, nærmest som et monument. Ikke bare det at han fikk oppfylt sine fysiske funksjoner, 2 soveværelser, 3 stuer, bla bla, hva det nå enn var, men det var kanskje like viktig å uttrykke individet og individets særegenhet, som det ble hetende, som bygningen til slutt kunne ha en plakett på seg, hvor det stod Ole Nilsen, født sånn og sånn og sånn, og hvor huset stod som et portrett av vinduet. Se dere altså hvordan du anvender da stilen, altså bygningens eksteriør, bygningens bildekraft,
som en fortelling om beboerens særtrekk og karakter. Og da kan vi jo fantasifullt tenke oss hva dette var. Noen har dårlig råd, noen har bedre råd, noen kunne ha to etasjer og så videre, men se huset til venstre. Jeg må også nevne at dette ikke gjaldt bare husene, men det gjaldt også for eksempel pipeformene. Og det gjaldt vindusomramningsformene. Hvor det ble sagt at man skal lave en vindusomramning, og husk at vinduet er husets øye. Det er det indre som kikker ut. At vinduene skulle være henholdsvis for den religiøse, nei, for den nervøse. For den pedantiske, for den kunstnerisk innstilte. Og da kan jeg spørre dere, hvordan så vindusomramning for den som var pedantisk ordnet ut, vil du tro? Hvilken form? Ikke nødvendigvis nå henvist til stil, det er i neste omgang. Hvilken karakter ville den vindusomramningen rundt det ville være? Kvadratisk. Ja, geometrisk. Behersket, symmetrisk. Ja. Og så går du da til den nervøse. Du har brukt det eksempelet ganske mange ganger da, med at det er et sånn trygt, lukket, massivt, kanskje? Ja, men la oss nå si at vinduet er standard. Vinduesform, størrelse er det samme. Nå er det bare selve innramningen. Og det vil være kraftige som beskyttende omrenninger. Ja. Behov for trygghet, ja. Ja. Du kommer jo an på om han har lyst til å vise. Ja. Han viser. Det er nervøs. Ja, det forutsetter vi. Ja, ok. Det er altså, vi skal vise karakteren. Ja, så det er ikke for å hjelpe mot meg, det. Nei, men nå er det veldig interessant det du sier, fordi at det vil i neste omgang gjøre at vi arkitekter faktisk kan tre inn i en terapirolle. Ved at vi kan mot hans opprinnelige vilje lage en åpning for han som er nervøs og hvor alt er lukket. For du husker jeg sa, hvis du svarer på det med en glassbok, så er du misforstått. Men hvis du lager det som en klar, definert, beskyttende struktur, så kan du si at jeg lager også et vindu, et kikkhull, slik at vedkommende har en mulighet til å ha kontakt med omverdenen. Det er også vår mulighet. Vi kan gripe inn i funksjonen. Det blir jo en vekstvirkning. Men la oss nå tenke bare helt standard igjen. Dette vinduet for det nervøse, ser det ut som den intellektuelles vinduet? Det kan være en del kanskje litt så høyere med tette spørsmål. Nei, nå er det bare om innramningen. Jeg snakker rammen omkring og vinduet. Litt skjermende på en måte. Sånn. Ser dere? Akkurat. Der bor det en som har en meg følsom. Der vi ligger på grensen til å være nervøs. Da setter du ikke opp en klassisk sak. Det kunne du gjøre hvis, som du sier, du ønsker å gi ham en terapi. Men det er ikke det som er poenget. Poenget er at bygningen avspeiler. Og da kan du jo se. Han har litt sånn drømmer om å være sånn ørkentelt, tydeligvis. Han har litt dårligere råd. Han har lyst til å være tydeligvis en engelsk slottsherre, for det er Tudor-stil. Den der, han er liksom litt mer jordete, innenfor den samme sjangen. Mens han helt ytterst til venstre gjerne vil være med på Napoleons enkle klassisistiske greske, romerske, kroatiske. Altså, du ser varianten. Og hvor finner vi det hos nå? Homansbyen. Homansbyen, som da Camilla Collett sa, var et maskeradeball, for hun var klassisist. Så hun syntes dette var alldeles forferdelig. Det er jo rene par venyene. Forskjellige stiler. Det er en illustrasjon på nettopp det jeg sier. Hvor den enkelte borger, som gjerne var professorer, statsansatte og prokuratorer, som det het, valgte sin individuelle stil utifra en katalog, men bearbeidet av Georg A. Hull, som var vår aller første bylandsjef, som da tegnet disse husene. Og da ser dere altså dette huset her, det ligger om palladiansk villa, men uten søylene. Ser dere? Men med litt gotisk, litt dash. Han, som faktisk var Homans hus, advokat Homans, som var boligspankeren, som ga oppdraget,
Han sa til arkitekten, de skjønner det at jeg har vært på en fantastisk tur i Loire-dalen. Og der er det jo så mange flotte, François-Premier, altså den franske, gotiske renaissance. Altså, den vil jeg, selvfølgelig, sier arkitekten. Her har de et forelegg. Og der dukker det opp til siden av Palladio, så dukker det altså opp, som dere ser, et Loire-dalslott. Stil, hvor altså ikke simsene brytes, hvor det er asymmetri med hjørnetårn og så videre. Han der borte, eller hun der borte, nei, han der, demon-premissen, var veldig interessert i den greske stilen. Mens han, ser du, han var veldig opptatt av Håkonshallen. Ja. Hvis dere ser huset tegnet, og så ser dere forbildet. For på den tiden, på 1800-tallets midte, rundt 1850-tallet, så restaurerte de Håkonshallen. Det som har å gjøre, altså i Bergen, det som da har å gjøre med en arkitektur som blir restaurert, er også interessant, fordi at da får du på 1800-tallet blir man gjeninteressert i de historiske minnesmerkene og restaurerer dem. I C. Dahl, vår store maler, han grunnla fortidsforeningen ved at de var ved og skulle rive alle våre stavkirker, de skulle bevares. Det viser også en ny historieinteresse, som er et resultat av og en konsekvens av dette med en fornyet stilforståelse, at stilene er et potensial for å uttrykke kvalitet. Dette huset, som jeg viste dere før, som ligger mot Josefines gate, lavet i 1880-tallet, er jo karakteristisk med sine pilastre, gavl og streng symmetri, og modellen er selvfølgelig Villa Emo av Andrea Palladio, plass foran, han er jo ikke der, for der går det jo som Josefinesgate, så det var en liten smal tarm, men altså ideen og forbildet er helt tydelig. Og det som er det interessante, er jo at den Villa Emo, den modellen med tverrliggende hus med en gavn på midten og symmetriske vinduer på hver side, her er det åpent en trapp som sagt, som man ikke kunne gjøre Josefinesgate, den vet man at Palladio laget som kopi av Concordia, eller enighetstempelet, som lå på Forum Romanum. Slik får du røde tråder derifra, via Palladio på 1500-tallet, og frem til antikken. Og vi kan fortsette. Sånn som denne villaen, som ligger ut mot Oscarsgate, som dere ser er en kombinasjon av alle stiler man kan tenke seg. Selve hoveddisposisjonen med gavlen på midten og symmetri på hver side har dere nå sett. Den klassiske formen. Så legger arkitekten et flerkantet karnapp på med spisser, når det ser restaurert med små kors på, som opprinnelig var det på toppen. Hvor er den hentet fra? Jo, det er et romansk kor. Apsis på utsiden av kirkene, som han bare smekker på Palladios hus og ikke har søgnet. Så ser man nærmere, for det er rundbuer, så dette er tydeligvis romansk, altså 1000-tallet. Så setter han inn små kolonetter, og de kolonettene fantes ikke i den romanske tid. Det er gotiske koteletter. Ja vel, så her har du altså 1000-tallet, 1200-tallet, 1500-tallet, og men det går enda lenger tilbake. For rundt 1860-årene da dette ble bygget, så drev de utgravninger av noe mer et vedmengde i Norge. Rosenberg. Ja. Og hva fant du da? Det norske treskuen. Og det har du her. Hele veien. Altså, du er liksom tilbake til 800-tallet. Slik er et hus en fortelling om ulike stiler. Og en variant over på en måte dort wo du nicht bist, altså en tilbakeblikk til der hvor du ikke er. Aner dere at det ligger også en romsprengende betydning i å bruke stilene, ikke bare i Hjalte, å bygge med kommunikasjon, jernbane og disse ting som sprengte grensene, men også tidsgrensene sprengtes. Ved at man kunne gå så langt bakover i tiden som man ville, og hente det frem igjen. Det er som å møte nye nasjoner. Det er som på en måte også å si at et slags potensial før flyreisene, der hvor du ikke er,
er du ved bilde. Ved bilde. Det er altså da Loire-dalen, og jeg kunne vise dere også et annet hus fra Homansbyen som er bygget nærmest som et slags maurisk hus med nøkkelbuer hentet fra Østen, og hvor det var statuer av maoriske soldater med turban og rundt sverd liksom i full størrelse som stod på balkongen. Da er du på en måte, forstår dere, der hvor du ikke er. Tanken. Interiørene hadde, hadde etasjerier, det vil si flere etasjer, sånne møbler, hvor du satt inn suvenir. Når du reist, tok du med en suvenir. Slik at hele dette oppsettet var en slags minnereise tilbake til der de da har vært og tatt med deg. Hele huset var en minnereise tilbake til, og hvor du sprengte alle grensene til steder og land og områder som lå langt utenfor deg selv. Så dere aner, dette er helt i tråd med tiden, samtidig som disse husene stod som originale kontraster, som markerte hver enkel familie, i tillegg til et resultat av individualisme. Og i den forstand, den tankegangen som ble politisk sprengstoff, liberalisme. Dette med at hver etasje, og nå kommer jeg til det som noen av dere spurte om i sted, hver etasje skulle vise til ulike stender, eller kan du si kvaliteter, eller penger, eller klasser, ble organisert i franske, i Paris, Osmans. Dette er et snitt av en sånn gård, tegnet av Osman, som vi ser overalt i Paris. Og Osman omarbeidet jo hele Paris i 1860-tallet, og på 20 år, sammen med keiser. Fullstendig ombygging av Paris. Men dere ser huset med snitt er lagt med etasjer. Første etasje er serviceetasjen, hvor du har stort felles kjøkken, og der ser du kokka, og de kommer på besøk, det er rett ut mot gaten. Så går du opp en trapp hele veien, og du ender der oppe, og dere ser piano mobile, hovedetasjen, som du også kjenner på den klassiske arkitektur, der kjeder aristokratiet. Og de kan da gå ut på balkongen og bli litt hund, og så gå tilbake. Der bor de altså og tjener seg. Så får du liksom, hva skal du si, etasjen over, der er liksom det litt lavere borgerskap, hvor det er litt trangere, hvor bestemor også må bo, men det er ganske høyt, og de har det godt, og han er prokurator eller byråkrat i statsapparatet. Men det er litt lavere, det er litt mer trang. Så kommer du i andre tretasje, der ser du at han kommer, har ikke betalt, ikke sant, det er fattighusen. Og fattighusen, som du ser mer eller mindre, mer og mer lavlåter, og på toppen bor to stykker. Det ene er Lusefrans, ikke sant, helt utenfor samfunnet. Det andre er altså bøllen, arbeideren, og det tredje er ja, som hopper rundt for å holde kullen ute. Så han vil jo i våre moderne oppfatninger bo på det flotteste stedet, fordi han bor på loftet og utsikt over hele Paris, men her var det stikk motsatt. Her var det altså de fineste nedover og mindre fint oppover. Og det ble det til og med sagt var av oppdragende verdi. Hvordan kan dere tenke at det var oppdragende, at den som hadde minst bodde på toppen og måtte passere alle de rike? Det er litt som sine forbilder, kanskje. Yes. Jeg hørte selvfølgelig alle dere hva han sa med klar og høy og fysisk stemme. Og det er at du skulle passere alle dørene, og du skulle se hva du kunne oppnå hvis du bare jobbet. Ikke sant? Hvis du bare jobbet, så kunne du også kjede deg i en rokokosalong. Meget attraktiv. Slik blir altså hver etasje her i faktisk natten Jons Rivoli-gate, som er kjent som ligger ute mot scenen. Hver etasje uttrykk for ulike klasser. Og det er jo også et resultat av individualismen, i den forstand at du får et sekterisk samfunn. I byplansammenheng så var det det samme. Ved at, la oss si at dette er villaen, som vi nå har sett flere eksempler på, ved at du har blokken, haven foran, service bak, og med kanapper som lavet en overgang mellom hage og interiør. Det er altså situasjonen for villaen
så er det at villa-arkitektur stables over hverandre og blir urban-arkitektur, som vi ser på Frogner og delvis på Grünerløkka. Og der kommer karnappen ut mot hjørnet, som du ser, det kommer ut mot hjørnet. Det vil si karnappens betydning for en sammenheng mellom hagen og interiøret blir et sånn sladre balkong for å følge med på livet. Samtidig som disse tårnene er med på hva? Hva gjør de urbant sett? Ja, de markerer gatekunst. Det som du husker så fra den klassiske prinsippet. Og det interessante, hvis du studerer disse gårdene fra 1870-80-tallet, så har de forskjellige fasader, fordi de vender ut til forskjellige gater, har forskjellige solforhold. Dette er tomten. Dette er det jeg har gitt. Et kvartalstomt. Der kan man si at funksjonalismen på 1820-30-40-tallet stoppet. Vi har betraktet dette her i like etasjer, ikke differensiert. Det som da skjer på 1800-tallet, at du først sier at den fasaden er annerledes enn den. Det vil si å lage ulike ansikter ut i rom. Og det neste poenget er at ja, de er oppløst og forskjellige, men de må også bindes sammen, som ofte er sokkeletasjen, som har den samme funksjonen hele veien, nemlig å være forretning. Og for ytterligere å binde sammen, settes opp hjørnemarkeringer, som sammen med alle de andre, markerer, med tilsvarende hjørnemarkering, markerer gatekryssene som egne rom. Og hver av gårdene har forskjellige stiler. Altså, dere ser at dette er en måte å differensiere uterommene som forskjellige. For en fasade har jo ikke bare med den indre realiteten å gjøre, men like mye med den ytre. Her ser vi et gammelt bilde, riktig nok. Her har jeg vært med på å endre det til en vestens plass. Det var morsomt, og vi har ferdigsatt den på en annen måte. Men det spiller ingen rolle. Poenget er at du synes å være et stort palass fra barokken med nygotiske tegn. Og så er det 14 leiligheter innenfor. Ja. Det er også en måte å viske ut differensiering, men å gi borgerskapet en aristokratisk image. Du bor jo faktisk i et palass. Og det mest monumentale i Oslo som vi har, her er Solby plass, som ligger her. Det er starten på Bygdeallé, hvor det er veldig vanskelig å få oversikt over det på grunn av trærne. Men dette er faktisk et kjempekvartal med et midtparti, som er tydeligvis inspirert fra det franske, som har med det gotiske barokke å gjøre, med en kraftig hjørnemarkering som er identisk på den andre siden. Det er ett stort palass, men altså med nærmere 40 leiligheter inne. Det gir en følelse av at du bor i et palass. Og Rudolf Nilsen, vår arbeider, dikter, skriver om gården der han er født og oppvokst, i nummer 13, som ligger et sted på Grünerløkka, som han beskriver som et fantastisk sted å bo, hvor du kjenner makrell, rukten og hyle, skrikende unge, arbeid, mjø, alt dette her i Ørehund, men jeg bor i et slott. Ja. Det er en fantastisk bygning som henger sammen som et stort kvartal. Innganger markeres med tårn på samme måte som man kjenner fra middelalderen. Og det siste, nemlig bakgårdene, er jo interessante. Fordi at de blir jo helt gjengrodd av serviceanlegg. Det var stuer på rad foran, som alle villaene hadde det. Og så har du service, pikeværs, kjøkken og så bak. Og der er det inngangen. Det er et bud gjennom oss bakgården. Slik at disse bakgårdene ble mer og mer gjentettet av funksjoner. Nå antyder jeg et problem for dere når dere ser den fasaden. For de bruker stilarkitektur. Og stilarkitekturen er begrenset i vertikal. Ja. Ideelt er det bare tre etasjer på en klassisk villa. Sokkel, hovedetasje og soveetasje. Dere husker fra Palladius villaer. Hva gjør du da når det blir 10 etasjer? Hva bruker stilene? Du har ikke forelegg lenger. Hva gjør du da? Da blander du stilene og setter dem opp på hverandre. Se på dette skotske hotellet. Det har en etasje, det har selve første etasje. Nei, unnskyld, selve
hovedblokka er 1, 2, 3, 4, 5 etasjer. Der stopper det. Sånn? Dette er en blokk med balkonger, for gjestene skal få utvikle frisk luft, og man skal lufte dyr. Ja vel? Men så skal du ha flere etasjer. Du skal ikke bare ha 1, 2, 3, 4, 5, men du skal ha 6, 7, 8 og 9 etasjer. Hva gjør du da? Jo, det du gjør er at du sier det er en blokk i klassisk stil, masse nærmest som ligger ned, siden balkonger. Og det du gjør på toppen er å sette hele Lübeck. Med Lübecker-tår. Har dere sett disse her Lübecker-marsipanen? Ja. Der har du inngangsporten med tårnene og katedralene bak, og så har du alle disse tysk-hollandske vertikalhusene som du setter oppå den. Aner dere at det er en svanesang som ligger her og ulver? Altså, hvor lenge skal du holde på med det? En ting er at du kunne i begynnelsen av 1800-tallet ha forskjellig stil på hver enkelt villa. En annen ting er, som jeg sier til deg, at du kan stable det oppå hverandre og lave en arkitektonisk form som er sammenhengende i vertikalen, men som allikevel skiller de enkelte husene eller leilighetene fra hverandre. Men når du begynner med å gå så mye høyden som dette, så får du problemer ved at her har du 1, 2, 3 etasjer. Dette er en slags palladiansk villa, som dere ser. Nei, unnskyld, dette er en vanlig leieblokk med balkonger og med vinduer som er forskjellige oppover, og så er det sluttet i sinnesen. Men du skal det høyere, og hva gjør du da? Sette på toppen en palladiansk villa med søylene på midten, som dere ser, og fløyene på hver side. Dette kan du liksom ikke holde på med. Nå blir stilforvirringen slik at du innenfor samme hus har hus på hus som stokkes på hverandre. Dere aner at funksjonalismen ligger og ulmer bak. Nå må vi bort fra de forskjellige stilene og kopiene og tilbake til de essensiske. Nå har man altså holdt på først med ulike stiler på det enkelte bildet, så med altså, jernbanen er det, og slott er det, og kirke er det, og så begynner vi på boligarkitekturen. Og så skal du ha, fordi det er tett med folk som kommer inn, du må ha mange i høyt oppover, så bruker du stilkodene som egentlig bare er 3 etasjer, da blir det et problem. Hagene, på en måte, det er litt oppblåste villaer, mens hagene er redusert i stimer foran. Og bakgårdene er jo mørke, fordi du bøyer, du bygger jo stor høyde, så de blir mørke sjakter, som Corbusier hatet og sa at det er dette vi må bort fra, vi må inn med det store åpne og lyse. Jeg skal straks komme tilbake til det. Hele bakgårdens funksjon som endrer seg fra de greske romerske til å være havet, og når det blir, med dette utgangspunktet i privatvilla, når det blir flere, det blir tett i byen, så bygger du dette skjemaet over hverandre, som vi nevnte for ikke så lenge siden, med bakgårds- eller gårdsromshuset, som for øvrig er en eldgammel form, helt fra 3000 før Kristus, som dette viser, med svanganger inne, for ikke å gå gjennom rommene og dermed frata bruken av de enkelte rommene, og hvor selve bruksrommet var hos romerne og grekerne, en hagen park. Her er det rett og slett et kjøkken og arbeidssted med kommunikasjonen lagt utenpå. Dette er nøyaktig det samme som man ser på Vålerenga andre steder, at trapper og svalganger ligges på innsiden for ikke å ta opp plass på inne på utsiden. Det samme altså i det romerske, som er en videreføring og oppstilling av romerske villaer eller privathus, typer har vi gått gjennom tidligere, til altså 1800-tallet, hvor hele dette rommet blir oppbrukt av trapper, doer og ramper som en slags serviceareal, og så sier man, orker ikke dette lenger. Nå må vi få inn luft og hygiene, og dette begynner allerede rundt 1910. Ja, dere ser, å bo der er ikke noe særlig festlig, for å si det. Selv om man har soveværelsen innerst og stuene ute, så er det jo støy ute, og hele dette koaguleringen, hvor det på grunnlegg var også ulike typer verksteder og slakterier og alt mulig, ikke sant, i gårdsrommet. Dette blir det nød av, bolignød av. Og så kommer løsningen med den engelske måten å tenke på rundt begynnelsen av 1900-tallet, som Corbusier spilte videre på. Hva gjør du? Jo, du vet at nå kommer det biler, det blir mer og mer støy. Da er det ikke så interessant å sitte i
stuene og hører på støy, og av kanappene og ser på støy. Nei, du vender deg innom ved at bakgården da blir parken til beboerne. Så forutsetningen er jo da at kvartalet må bli stort og bebyggelsen lav. I Norden er det et avgjørende på grunn av solen som skal komme. Og da snus oppmerksomheten bort fra støytrafikken rundt og inn til en oase. Det er det som skjer på begynnelsen av livet. Med The Garden City, et helt nytt prosjekt som jeg ikke skal utdype for mye, dette vil dere lære dere, men dere skal bare forstå prinsippet at du har bakgården, den er der hele tiden. Vært det gjennom veldig stort, mens fra den enorme koaguleringen på slutten av 1800-tallet blir dette en løsning. Bort altså med overfylte gårdsrom og frem til det store, åpne, luftige. Og har dere dratt opp Kirkeveien noen gang? Kirkeveien, vet du hvor den ligger? Fra Majorstad oppover. En rett lang gang. Der ser dere dette illustrert på høyre siden og på venstre siden av gaten hvis vi kjører oppover. På venstre siden så ligger konsekvensen av ønsket om luft og grønt. På høyre siden ser dere det gamle kvartalstankegangen hvor luft og grønt kommer inn ved at det indre er lavet som en egen park. Det er kvartalshus på høyre siden, jeg vet ikke om dere husker det, tunge murer, småruter i vinduer. Jeg vet ikke om noen av dere har stått inn i nesen deres gjennom de der portalen og sett den mest fantastiske park som er innvendig. Hvert kvartal er en lukket park. På venstre siden har det lamellhusene som går, ikke sant, som ender med i sin retning mot radiohuset, hva er det? Hva? Og de ligger jo som lameller, fordi Le Corbusier sier at det skal være luft og grønt mellom gårdene og ikke lukket. Altså ser man at dette med det grønne som en reaksjon på det lukkede og mørke på 1800-tallet, er en forutsetning også for funksjonalismen. Men la meg nå til slutt, nå skal jeg love at det er til slutt, se på interiørene. Se på de som sitter der. De har brakt inn det grønne. Fylt leiligheten med blomster og palmer. Til og med et kanapp. Til og med et lysthus har de lavet inne. For nå har de jo ikke havet lenger. Nå er det småborgerskapet som trekker det grønne inn. Sitter under lampen som er det eneste lyspunktet. Og har en fløyelsduk med svære planter. Har tepper med digre planter. Diagonalstilt sofa, og bak den står det svære planter. Blomster, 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 for å bringe inn det grønne, som er en konsekvens altså av hele romantikken, og den hygienetankegangen som er ved å bygges opp, og som ender med Corbusiers lamellhus, hvor alt er åpent og luftig, og hvor leilighetene er gjennomgått, så det åpner og åpner, så blåses alt mangel på hygiene. Fra denne overbelastede minnesamlingen, som er en videre konsekvens av det som jeg sa til dere, at hvert hus er et uttrykk for en karakter, slik i portrettene og minnene og suveniene, det som overfyller her, trenger man tjenerskap. Det forstår du sikkert, for å duste litt støv vekk. Se på det bakerparet. De har en hjørneleilighet mot solig plass. Der sitter bakeren. Nå har tiden har fått en utmerkelse av den meget royale. Se på det bildet. For det første har de mye lys, for det er en hjørneleilighet. Og dere ser der blomster og nupereller og duker overalt. Der er til og med duker med blomster, en relief med fløyel som står frem, og den er flat. Alt er altså mykt, landskapelig, blomsteraktig. Men dere forstår, til slutt kan man ikke leve der. Hele hierarkiet kommer frem. Det er pappa, og det er mamma,
med alle barna, han er pater familia, se hele rangsystemet med tjenestepiken som leser, for hun skal lære å bli tante, komme fra land og snakke hver snitt. Dere vet jo det kanskje, at damebladene alltid kommer ut på onsdager. Har du tenkt på det at Norsk Ukeblad og Alders kommer ut på onsdager? Det var den dagen tjenestepikene hadde fri. Det ble kalt for dueslekt. Så derfor har vi fortsatt det at alle blader kommer på onsdager. Og så var det viktig å skrive disse bladene for folkeopplysningens del, slik at Ibsen og Bjørnson og Kielland skrev seriøse artikler i Dagbladet. Det er veldig lenge siden, som du forstår. Og så hadde datteren blitt dukket. Så er det hele gjeldig mamma med barna og pappa med skolen. Og at hele stuen det var i renaissance og barokk, for det passet. For det var de store banketters tid i barokk. Mens kjøkkenet altså var alt åpent. Er det klart at skaperen lukkede dører? Det kom ikke før i funksjonalismen. For det skulle være hygienisk. I denne tiden var alt åpent. Vi vender jo delvis tilbake til den sette tallerkenhyllet som var åpnet. Og selvfølgelig badet var i rokokkostyr. Tenk dere. Renessansen var typisk for biblioteket. Det var da intellektuelt. Spisestuen var i barokk. For det var de store, flotte banketters og royaler. Tid, ikke sant? Kvinnekabinettet var i lys ampir, nettampir. Soveværelse, hva var det, tror dere? La, la, la. Hva var soveværelse? Rokokko. Pudderperioden, den erotiske perioden. Og der var det sånn måneskinnslampe, og dette føltes jo i vanen. Hvor altså selvfølgelig du var veldig stolt over det nye mekaniske. Men tenk deg, det blir en del mugg og vann på den der rokokko-gardinen. Og med måneskinnslampen, for der sto man jo naken. Vel, vel, naken og naken kunne du være også når det gjaldt å vaske barna. Der var det slik at det var vanskeligere med vann. Slik at den første som badet, det var de store bankene, det var det verdskapet. Og til slutt så var det tjenskapet og barna. Ålreit, dere. Det som er mitt poeng, nå avslutter jeg, er at vi har gått igjennom en parafrase over samfunnsfortolkning. At arkitekturen har den etiske dimensjon, at den avspeiler holdninger og holdningsskiftet i samtiden. Det er altså svært viktig for dere å være klar over, og den der sammenhengen, den er det dere med moderne arkitektursmidler, skal videreføre litt patetisk sagt som lyset fra arkitektskolen. Og det, nå takker jeg for oppmerksomheten først, og så begynner vi med teorien etterpå.